Da ønsker vi deg så hjertelig velkommen til Visjon Norges store kickoff-konferanse 2020. Vi har vært her nå siden torsdag kveld med herlige møter av den anerkjente profeten Rich Vera fra USA. Du som har lyst til å lese mer om han, kan jo lese da i Karisma Magazine, hvor han blir omtalt på en fremragende måte. Våre møter de er altså på Visjonskaféen, rett ved Trabanen i Rosenkrantzgaten 355. Nå er vi altså her på møte lørdag kveld, og det er overført nå på TV, men det er også masse mennesker her i salen. Det som er helt soleklart, det er at Norge må ta et nytt valg om vi virkelig vil følge Israels Gud, eller om vi går lengre bort fra den kristne troen. Så dette året har vi på Visjon Norge kalt kvantesprangets år. 2019 var forvandlingens år. Dette året i 2020 har vi kalt for kvantesprangets år. Det vil si at vi skal gjøre noen store hopp for Jesus Kristus inn i det han har for oss. Det som er viktig for deg og meg, er at vi kobler på det Gud gjør. For du skjønner, Gud taler til sin menighet, og han taler til Norges land som nasjon. Han taler til oss som enkeltmenneske. Og du lurer kanskje på hvorfor i all verden skal vi ha en profet fra Amerika her? Og det skal jeg si noe om fra Krønikeboken. Det står i 2. Krøniker 2020. Da sier Gud, tro på Herren din Gud, så skal du holde stand. Og tro på hans profeter, så skal du ha lykke på din vei. Og det var Gud som satte noen til profeter, noen til apostler, noen til evangelister, noen til hyrder, noen til lærere. Vi tror på den femfoldige tjenesten skal gå ut fra denne fantastiske, største kristne TV-kanal i Skandinavia. Gud velsigne deg til å gi, for det som vi åpner dette året med, det er nemlig å gi førstegrøden inn i Guds rike. Du vet, når det var hungersnød, så sådde Isak et såkorn. Og det ber vi deg gjøre, og det skal jeg gjøre, så inn i Guds rike. Vår visjon er at 2000 av våre seere skal gi 2200 kroner hver. Så det kan bli fullt opp av penger og midler i bingen, sånn at vi kan gå ut med evangeliet 24-7. Og den måten du kan gi på er altså, det kommer opp på skjermen her. Du ringer 32 21 13 13, og så får du snakke med en av våre kjempekoselige call-sentervakter, så sier du hva du har lyst til å gi til Guds rike. Enda lettere er det om du sender en sms. Da kan du bare skrive visjon i søkefeltet, et opphold, det beløpet du ønsker å gi, og navn og adresse. Dette sender du til 2210. Det som skjer da, at det spretter opp en sms på mobilen din, der får du KID-nummer og det hele, og kan bli ferdig med hele greia på no time. Enda lettere er kanskje å vipse 22-10-10. Gud vil signe deg til å gi ditt såkorn. For det er lurt å starte et nytt år med å så inn i Guds rike. Fordi Gud selv sa, den som sår, han skal høste. Halleluja! Den som sår, han skal høste. Nå fører vi deg inn i salen igjen til herlig lovsang, og Gud vil signe deg og kvelden.
Jesus be revealed. Jesus be revealed. Vær så god, sitt. Vi er så takknemlige. Velkommen til deg som ser på i de 10.000 av hjem rundt om i Skandinavia. Velkommen, velkommen. Vi har denne kick-off-konferansen her nå for å kjøre i gang da kvantesprangets år 2020. Dette blir det beste året noensinne. Halleluja. Jeg vet ikke hva du tror. Kanskje du tror at dette er det verste året som kommer? Det tror i hvert fall ikke jeg. Jeg tror at det beste ligger foran. Halleluja. Så 2020, det er kvantesprangets år. Amen. Og vi er så takknemlige for det at vi er en tverrkirkelig TV-kanal
som nå holder til her på Travkroa, travbanen i Drammen. Her har de hine priser hester og hine priser vogner, men vi priser Herren vår Gud. Men så tenkte jeg på det at selv om det har vært travløp her og mye drekking og festing og sånn, så har det vært søndagsskole her. Og en av partnerne våre, som heter Birger Løkken, en fantastisk mann. Jeg bare blir rørt der. Tenker på Birger Løkken, som hadde søndagsskole her, fast for barna rundt her. En herlig, herlig broder. Han er også partner med Visjon Norge. Og han kommer seg ikke akkurat ut av leiligheten nå, men Birger, hvis du ser på, så ønsker vi bare å ære deg. Du skulle hatt, om ikke kongens fortjenestemedalje, så får du i alle fall Guds fortjenestemedalje. For det du har gjort, og det du har sådd inn i barna. Amen. Yes. Og så derfor feit vi, som jeg sier, at dette stedet her er også innviet til Herren. Takk og lov. Vi holdt jo til rett over elva her. Og vi tenkte at, oi, skal vi forlate det fine bygget? Men halleluja, så har Gud gitt oss noe bedre. Amen. Så vi går fra herlighet til herlighet. Priset være her. Og så er vi glad for det at vi har et samarbeid da med den aktuelle avisa Norge i dag. Amen, Anita. Og vi har med oss her Anita Apeltun Sele, vet du, som står på barrikadene. Amen. Og vi er så takknemlige for at vi kan stå på sammen for vekkelse og reformasjon. Amen. Amen. Oi, så får jeg bare ordet her, vet du. Det er så gøy. Åja, nei, han henter seg en annen mikrofon der bak, sånn. Nei, det var fordi at jeg så din mann var her også. Ok, ja. Så han må jo også ha en mikrofon. Neida, men det er jo så positivt med Norge i dag. Og som jeg sier, det er jo faktisk den eneste kristne uavhengige avisen i Norge. For nå gikk jo da også Korsets Seier, altså Pinsevennenes organ, det gikk jo føyka nå, ved at Dagen da overtok det. Så du kan si det sånn som jeg ser det, så er Norge i dag, det er hele kristenhetens avis. Det er både for pinsevenner og påskevenner og lutheranere og karismatiske folk, ikke sant? Og disse her er jo lestatianere. I alle fall jeg. Ja. Men det er ikke synd å ha blomsterpott i vinduet. Nei, det er litt passé da. Jeg tjener blomsterpott. Nei, men det er kjempebra. Her var det fremme. Kvantesprangets år. Kvantesprangets år, ja. Ja. The quantum leap. Yes. Thank you. Og hvis jeg skal si noe mer om Norge i dag, så er det jo sånn at vi trenger media. Hvis vi skal ha noen sjanse på å nå verden med Kristus, så trenger vi media. Vi trenger folk som går ut på gata. Vi trenger, sånn som disse gutter som sitter her, som går ut og snakker med den enkelte. Men vi trenger media. Vi trenger Visjon Norge. Vi trenger Norge i dag. Og vi trenger mange flere for å nå mennesker som bor i hele verden. Tenk på kvantesprang. Jesus kommer jo snart igjen. Vi trenger å nå folk. Ja. Og Norge i dag, vi vil neddrive tankebygninger oppreist mot kunnskapen om Gud. For i vår tid så blir det flere og flere tankebygninger, vanvittige tankebygninger, som blir oppreist mot kunnskapen om Gud. Og Norge i dag, vi vil neddrive disse tankebygningene. Og da sier vi ja til Israel, og så sier vi ja til USA. Og så sier vi, for at det er frihetens land, sant? Fordi at det er demokratiets land, fordi at, ja, for mange, mange ting. Vi sier ja til livet. Ja, også det ufødte barns liv. Og så sier vi ja til ekteskap mellom mann og kvinne. Og vet du hva? Da er vi ekstreme. Men et sånn ekstremisme, der trenger vi. Der trenger vi virkelig. Så dette her er altså en avis som gir deg inspirasjon
og informasjon først, og så inspirasjon til å bli litt ekstrem. For de tingene som alltid har vært rett og riktig i, i verden. Det er, vi vil løfte opp rett og rettferdighet og kristen virkelighetsforståelse. Om de helt basale ting, som ja til livet, og ja til ekteskapet, og ja til mann og kvinne, og sånne helt normale ting, som de kalte ekstremt i dag. Så når Jan her snakket om kvantesprangfinalen, vet du hva jeg husker da? Da husker jeg at det ble profetert over deg og litt meg. Jeg satt nå hatt meg i alle fall. Sant? Så ble det profetert over deg at du skulle være redaktør for en avis som hadde 40.000 abonnenter. Da trenger vi et kvantesprang, og kanskje dette er året. Kanskje dette er året for et kvantesprang. Ja. For jeg tror det var en riktig profeti. Ja. Hva sier du, Finn? Jo, det var Emanuel Minos, det som profeterte det på møtet vi hadde i Farsund. Ja. Han er en Guds mann. Så selv en luthersk prest som først studerte og ble dyppet i skeptisisme i 7 år, og som har vært i en kultur full av skeptisisme, han må jo tro en profeti fra en Guds mann som har fått rett på alt han så. Hvis du ikke er abonnent på Norge i dag som ser på TV, så kan du ringe til Norge i dag, eller ringe til Visjon Norge, og så blir du abonnent så fort som bare da. Koster bare 990. Vi holder den gamle prisen for kvantesprangets år. 990 for et år. Dessuten kan du få den gratis i 5 uker hvis du er skeptisk. Sånn som han her var, sant? Så du kan få den gratis, og så bare prøve den, og så 990 kroner. Og du som er her, hvis du ikke skulle ha et sånt abonnement, jeg tviler jo på at det kan være noen her, men ok, da får du også med denne boka, som er utsolgt, men som jeg fant i biblioteket til Vignale, 6 eksemplar på. Den er nødvendig å ha i biblioteket for å forstå hva som skjedde i Norge. Så det er, og alle dere som har Norge i dag, men som ikke alltid får den i postkassen, hvis du kommer til meg, så får du et sånt lite merke, så du kan lima på postkassen din, og så vet postbudet at her skal det ned en Norge i dag avis i den postkassen. Har du noe med det? Ja, jeg har bare lært en ting når det gjelder god Norge i dag PR, og det er at hvis det skal lykkes, og vi skal få de abonnenter som gir kritisk masse, sånn at vi kan forandre i nasjonen, så skal jeg alltid la Jan Hanvold og Anita snakke først. For de sier absolutt de mest gamle ting om Norge i dag. Og jeg må takke de begge to for det, for det gjør de på utmerket måte. Skal jeg føye noe til? Så vil jeg si dette, at det Jan sier om vekkelse, det har vi prøvd å skrive i mange, mange år. Det går en vekkelsesbølge over verden, og de store nasjonene blir tatt for Gud. Indonesia, det største muslimske landet. Brasil, det største landet i Latinamerika. I Latinamerika er det 40-70% som går til gudstjeneste, og det er helligåndvekkelse, også i de katolske kirkene. Det var ikke katolisismen som samlet de. Og i Afrika stod det i en norsk avis at halve Afrika frelst. Og ved universitetet i Uganda, der har de 30.000 til vekkelse midt på dagen i lunsjpausen. Og sånn går det over verden. Vi kunne nevne 100 land der internasjonale kristne ambassader, så vi har nettopp innviet vårt nye senter nede på Åsgårdstrand, der unge skal få studere Israel. Og vi jobber nå i 100 land. Og når vi kan jobbe i 100 land med Israel-spørsmålet, så er det jo fordi at vekkelsen går over verden, selvsagt. For med det følger kjærlighet til Israel. Så det at det er jo bare egentlig Skandinavia og noen land i Nord-Europa som venter på dette. Den største delen av verden, ta Kina for eksempel, har en prognose på 500 millioner kristne i 2040, hvis den nåværende utvikling fortsetter. Det sier en av de fremste religionsforskere og Kina-ekspert.
Så Norge har noe å glede seg til. Og de som ikke tror på vekkelse, de kan komme til å få overraskelse hvis Norge går samme veien som resten av verden. Og det tror vi for, og det arbeider vi for. Men vi trenger en avis også som kan fremme mer optimistiske budskap. At Gud kan, og det nytter inn i nasjonen. Og så en ting til, vi trenger lesere for å vinne. Fordi at Norge, de styres av elite. Og leserne, de har alltid vært eliten i Norge. Og hvem var det som var leserne i Norge? Jo, det var de som leste Bibelen. Det var haugianerne. De kom med formannskapsloven og innførte den norske demokratiloven i 1837, etter at de hadde gitt oss grunnlov og forfatning, frihetens, så i 1814. Og trinn for trinn så bygget de Norge til den enestående suksess med velstand og frihet. Så vi nå ikke må miste på toppen av det hele. For hvis avkristningen kommer, så mister vi både frihet og velstand. Derfor er Jan Handvold og Visjon Norge så viktig ut i nasjonen. Og derfor tror jeg noen krefter, jeg tror ikke de har den kampen ifra kjøtt og blod. Den kommer et annet sted ifra, som vil stanse disse budskapene som går ut om vekkelse i Norge. Da må vi stå enda sterkere bak det i tro og utbredelse. John Wesley, la meg slutte med det, når han sto for den store vekkelsen i England. Når den vekkelsen hadde sveipt over hele England og tatt hele England, når det var helt på krisens rand av avkristning og drikke, og det lignet mye på situasjonen i dag, så ga han alle de som var frelst en liste. Tenk på det, de kom rett fra kullgruven og fra gaten og alle steder ifra. Han ga dem en liste med 50 bøker som de skulle lese. Han ville ha lesere, for de inntar en nasjon. Og vi har gjort dette litt enkelt som Wesley gjorde. Vi har prøvd å samle dem i en avis. Så vi leser den avisen, og så får vi inn budskapet fra samfunn, politikk, sett ifra en kristen og helligånds synsvinkel. Økonomi, alle disse budskapene, og så leser vi, og så får vi innsikt, informasjon, tar enhver tanke til fange under lydighet mot Kristus, så vi kan rive ned mektige festningsverk, som er tankene, som har overtatt media, overtatt kultur, universiteter, kunst. Vi må ta det tilbake. Så hjelp oss med å finne lesere, og la oss tilhøre den eliten som leser, og som får innflytelse i landet. Og jeg står bak her etter meg. Yes. Så hvor mange er det som ikke abonnerer på Norge i dag? Løft hånda di. Høyt opp. Ok. Ja, men kjempebra. Det er veldig bra avis. Og når du har lest den, så kan du legge den i postkassa til naboen, eller du kan ta med deg til tannlegen og legge den på bordet der, kan du si, eller du kan ha den med på legekontor, eller whatever. Ikke sant? Så sprer du budskapet på den måten. Amen. Vi har bibelskole her, vet du, på Visjon Norge. Og vi setter i gang nå igjen på mandag, så setter vi i gang et nytt kull. Og det er åpent for alle. Som jeg sier, det vi bygger, det er jo tro. For tro, det flyter fjell. Uten tro så er det umulig å behage Gud, men dem som trer fram for Gud må tro at han er til. Og vi er en troskole. Der får du trosmuskler. Når du er rundt oss, så blir du seiersherrer med Jesus. Amen. Og det andre folk trenger, det er jo ytre og indre helbredelse. Amen, som vi også fokuserer på. For at Jesus, han bar dine synder og sykdom opp av Golgata kors. Hvorfor det? Jo, fordi at du skulle bli fri. Amen. Og det er klart, hvis du sliter med sykdom, ja vel, så hjelper også troen deg til å takle det sykdomsbildet ditt på en helt annen måte. Fordi at du får energi og kraft. Amen. Og så er det dette å identifisere seg med Jesus. Jesus identifiserte seg med oss som syndere. Han kom i syndekjødets lignelse. Amen. Og det han vil nå, når vi har blitt født på ny, det er å begynne å identifisere oss med den oppstandende, herliggjorte Jesus Kristus. Halleluja. Så velkommen skal du være. Vi holder til på Gjestegården, og vi holder til her hver onsdag.
så holder vi til her med skapende tro. Vi holder til på gjestegården daglig, så det åpen for alle. Som jeg sier, en i gråret alder skyter friske skudd. Hvis du har lyst til å bli 120 år, det noen som har lyst til det her? Ok, good. Da må du komme på Visjon Norges Bibelskole, så får du undervisning hvordan du kan oppleve en så høy alder. Amen. For vi tror ikke at mennesket skal bli 70 eller 80 år. Nei, det 120 som liksom lista. Ok, men for å nå det så må du ha tro. Amen. Du må få ut den kollektive hjernevasken som du har vært utsatt for. At menneskets alder 70, og når det 80, da det over liksom. Men det da vi begynner. Halleluja. Ja, men som Bibelen sier, en i gråret alder så skyter du friske skudd. Takk og lov. Halleluja. Alle ser gjerne ut. Er den gal? Nei. Det er ikke meg som har bestemt det, at mennesket skal bli 120. Nei, det Herren som har sagt det. Ok, og da må du få rensa ut disse tankene, at du skal pensjonere deg, og at livet over når du 70. Ja, kanskje jeg når 80 år. Men vi klar hver dag til å gå hjem til Herren. Halleluja, kom Jesus nå, så vi klart å gå hjem med han. Så det ikke det, vi har billetten i orden. Amen, men vi ønsker å leve så lenge som mulig her nede og gjøre så mye jævelskap imot djevelen og hans håndlangere og forkludre riktig skikkelig til for han og vinne så mange mennesker som mulig som vi kan ta med oss til himmelen. Takk og lov, for der skal vi jo tilbringe milliarder av år. Så vi kan ikke være liksom sånn egocentrisk og si nei, nå reiser jeg til himmelen liksom. Selv om du har veldig lyst til det. Så hold ut. Amen. Så da Visjon Norges Bibelskole, det stedet for deg. Jeg mener, du klar over tilbudet du får? Jeg mener, du klar over det? Nei, det du ikke. Nei, hadde du skjønt hva vi snakker om, så hadde du bare løpt bak der og si, jeg må ha søknadsskjema med en gang. Amen. Hvor gammel du det spiller ingen rolle, for her vi alle unge. Takk og lov. Vi ung som ørnen og sterk som bjørnen. Og frisk som elvelaksen. Takk og lov. Har du smakt skikkelig Drammen laks? Den kjempegod. Halleluja. Ja, det sant. Vi har lakseelv her. Amen. Så når du bekjenner det hver dag, så skjer det noe med kroppen din og sinnet ditt, skjønner du. Når du ser deg selv i speilet hver morgen og så sier, hør her, jeg ung som ørnen, og jeg sterk som bjørnen, og jeg frisk som elvelaksen, som Drammenslaksen. Amen. Ok, så kast deg på. Amen. Og du kan være der en måned, 2 måneder, 3 måneder og så videre. Etter hvert som du blir der, så får du mer og mer sansen på hva vi holder på med. Takk og lov. Og da blir du helbredet også underveis. Amen. La oss stå opp og så prise Jesus her nå, før vi slipper The Prophet på. Amen. Mørkets sterke bånd. Du håp og fremtid.
går, så vi må synge en sang som det nærmeste jeg kommer kvantesprang, det Acceleration. Og vi får den ikke til, men vi skal få det til nå. Og da går vi tregt, og så går vi fortere, fortere, fortere. Er dere klar for Acceleration, kvantesprangets år? Så vi får se om vi får det til nå, da. Litt visst. Acceleration, acceleration. And it's been given by revelation. Revelation, revelation. If you can see it, God will put it into motion. Open your eyes now. Step into your season. Acceleration in the supernatural. This is the season of acceleration, acceleration, acceleration. And it's been given by His revelation, revelation, revelation. If you can see it, God will put it into motion. Open your eyes now, step into your season. Hallelujah! Acceleration. Halleluja. Takk skal dere ha til Vision Praise Team her. Amen, som bare fyrer dere opp. Halleluja. Amen. Yes, da er det en stor glede, vet du, ære og slippe til da profeten da Rick Vera her.
Amen. Og vet du, første gang vi traff Rick, oversett den. Halleluja. Oversett den. Jeg sier første gangen som vi traff Rick Vera, det var han preka da på The Fivefold Ministry School hos Maldonado. Og så, det var jo sterkt, egentlig. Jeg mener, krykkene bare ble kastet veggemellom der. Og når møtet var over, så dro Maldonado, Inger og meg, og Rick og René inn på kontoret sitt. Og så begynte han, Rick, å profetere over oss. Ja, men så jeg hadde glemt bort det der, så vi satt og hørte på den profetien i dag. Så det var veldig sterkt. Amen. Så bare kjente vi det at ok, vi trenger den nådegaven der i Norge. Amen. Og det var litt sprøtt her, fordi at i fjor, når vi skulle ha konferanse, så meldte han som skulle komme, han meldte plutselig avbud. Og så jeg satt der, og så tenkte jeg, ok, jeg må ringe Rick. Rick Vera fikk jeg. Så jeg ringte Rick, og da var jo han på vei fra Argentina, faktisk. Fra vekkelse der. Og da hadde han fått profetert fra TBN, den kristne TV-kanalen der, at når du drar til Europa, så blir det vekkelse der. Amen. Og så ringer jeg da han lander da i Orlando. Amen. Og så har du vært her to ganger, og det har vært veldig profetisk og i rett tid for oss, fordi at vi er totalt avhengig av den profetiske tjenesten for å kunne stå i dette demoniske trøkket som er i dette landet her, så er vi helt avhengig av de tjenestegavene der som står på oppmuntret. Amen. Og da er vi så takknemlige da for den tjenesten som Rick har. Vi har sendt oss om Veronica her, tolken, vet du, som vi også har trenet her på huset. Vi sendte henne over til Rick. Ja. Rick inviterte henne. Så vi sa, det er greit, du kan reise, Veronica. Dra. Så men vi klarte ikke å bli kvittet. Hun måtte komme tilbake til Norge, men vi løser det, vet du. Vi ønsker å velsigne bare amerikanerne med tjenestegaver. Så please welcome the prophet Rick Vera her. Heartily welcome. Halleluja. Thank you, sir. Takk. Somebody said praise the Lord. Kan noen si priset være Herren? Can you all hear me back there? Kan dere alle høre meg bak der? You're way on the back, you can hear me. Dere kan høre meg helt bak der. Det er vidunderlig. It is a joy once again to be here with you today. Det er en glede for meg igjen å være her med deg her i dag. If you miss this morning. Hvis du gikk glipp av denne morgenen. If you missed something really good. Da har du misset noe veldig stort. While I was preaching. Mens jeg forkynte. A fountain of Holy Ghost hunger exploded here. Så var det en elv av en hellig ånds sult som bare eksploderte her. And just God did some wonderful things. Og Gud gjorde noen vidunderlige ting. But I feel tonight. Men jeg føler at i kveld. The Holy Spirit is going to do something really, really unique here. Så vil den hellige ånd gjøre noe helt unikt her. I think his fire is going to be released in this place. Jeg tror at hans ild vil bli forløst her. Are you ready for that? Er dere klare for det? Lift up your hands and say Holy Spirit. Løft opp deres hender og si hellig ånd. I am ready to receive. Jeg er klar til å ta imot everything you have for me. Alt det du har for meg. Say Holy Spirit. Si Hellig Ånd. Touch me today. Berør meg i dag. Fill me today. Fyll meg i dag. Baptize me afresh today. Døp meg frisk her i dag. In the name of Jesus. I navnet Jesus. I want everything. Jeg vil ha alt. That you have for me. Som du har for meg. Release your fire. Forløs din ild. Release your fire. Forløs din ild. Fire over my life. Ild over mitt liv. Fire over my family. Ild over min familie. Fire over my family. Ild over min familie. Fire over my money. Ild over mine
penger. Fire. Ild. Over my Christian walk. Over min kristne vandring. In the name of Jesus. I navn Jesus. I receive today. Jeg tar imot I dag. I receive the Holy Spirit. Jeg tar imot den hellige ånd. I receive the anointing. Jeg tar imot salvelsen. Right now. Akkurat nå. In the name of Jesus. I navn Jesus. Come on, lift up your hands and pray in the Holy Ghost. Kom igjen, løft opp deres hender og be den hellige ånd. Ribo satala. In your houses too, lift up your hands. I deres hjem, bare løft opp. And lift up your voices. Og løft opp deres røst. Ribo setreme mendeleke. Let's get in the river, Joe. Thank you, Jesus. Come on, 60 seconds. Pray in the Holy Ghost right now. Sandro Bosa Kaya. Ribosata. Mantre Besoko. Mintra Base Ketra Balama. Oh, come on, press in. Press in. Let's get in the river. Let's get in his river today. Låt oss komme inn I elven her I kveld. Sitra basata la mandele. Sitro boya mandele ko. Setre mandaya. Come on, here and in your houses. Kom igjen, dere som I'm talking to every believer today. Jeg snakker til alle troende her I kveld. Get in the river. Kom deg inn I Guds elv. Get in the river. Kom deg inn I Guds elv. Get in the river. Kom deg inn I Guds elv. Pray. Be. Satra mandele. Ribosa katala mandolo. Riboso, whatever you have to flow with. Ribosa tramandekea. Ah, sata. Come on, hold the hands with the person hold on either side. And just pray in the Holy Ghost. Come on. Just pray in the Holy Ghost. Citro mandeleke. Ora basa tramamandekea. There's going to be a river of fire that's going to hit this place. There's going to be a river of his presence. There's going to be a river of his presence. Io, io, io. Surrender to the river. Surrender to the river. Believe today. Io. Satramandeke. Satramandakeya. Oh, keep on praying. Come on, something's happening. Nene mendo sekea. Mantrobo sekea. In the name of Jesus. Let the river flow. La elven flyte. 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 In your houses, let it flow. I deres hus, la det flyte. Yield to it. Bare overgi deg til den. Get in that river. Kom deg inn I elven. That river is going to flow. Den elven vil flyte. Some of you are going to be drunk in the Holy Ghost. Noen av dere vil være full I den hellige ånd. Some of you are going to be filled afresh. Noen av dere vil bli fylt frisk. With a fresh baptism Men, of power. Men frisk dåp av den hellige ånd og ild. Receive it today. Ta imot den I dag. Receive it today. Ta imot den I dag. All over Norway. All over that region. Over hele regionen. Let the river flow. La denne elven flyte. In the name of Jesus. I navnet Jesus. Setra mandekea. Mantra baseke. Ribosataya mandeleke. Irobo, come on, believers. Kom igjen, troende. Come on, believers. Kom igjen, troende. Ribosetera mandeleke. Come on, believers. Kom igjen, troende. Sitra baya mandeleke. Come on, lift up that instrument, my brother. Kom igjen, løft opp det instrumentet, min bror. Shall men, I want to hear that instrument all over this place. Jeg vil høre det instrumentet over hele dette stedet. Mantre ke. Mantra basa kaya. Citro bosa kaya. Re. Re. That's right. Ribo sete. Get in the river with Kom me, man. Lift, get in the river. Kom deg inn I elven. Sitrobo seke. Sitra basaka. Sitra basaka. Somebody say fire. Say fire. Fire! I receive it! Jeg tar imot det! Fire! Ild! Fire! Ild!
receive it? Jeg tar imot det. Now. No. Receive the fire. Ta imot ilden. Receive the fire. Ta imot ilden. In the name of Jesus. I navnet Jesus. Come on, lead us, brother. Lead us. Come on. Si trobo. Higher, Lord. Come on. Are you Lord God? Are you Lord God? Worth is the Lamb. Värd är lammet. Worth is the Lamb. Värd är lammet. For you are. You are holy God. Du är helig Gud. Are you Lord God? Oh my King, worthy is the Lamb. Come on, you're lifted up, my brother. For you are holy. You are holy, God. Worthy is the Lamb. Amen.
Somebody say, welcome, Holy Spirit. Kan noen av dere si velkommen, Hellige Ånd? Welcome, Holy Spirit. Velkommen, Hellige Ånd. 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 Oh, the river of God is here, people of God. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. For you are holy God, holy. Are you Lord? Are you? Almighty, worthy is the Lamb. Arabase tramandeke. For you are, for you are. For you are. Are you Lord God? Almighty. Worthy is the Lamb. Verdige lammet. Worthy is the Lamb. Verdige lammet. For you are. For du er. Holy. Hellig. Jesus. Yes. Holy. Are you Lord? Are you? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Amen. We welcome in this place, Holy Spirit. Vi ønsker deg velkommen på dette sted, Hellige Ånd. This is your service. Dette er ditt møte. Manifest your glory today. Manifester deg med din herlighet her I kveld. Let the portals of the river be open. La himmelens portaler bli åpnet. Touch your people. Berør ditt folk. Use your prophet. Bruk din profet. That you may flow. Så du kan flyte. And change people's lives. Og forandre menneskers liv. In the name of Jesus. I navnet Jesus. In the name of Jesus. I navnet Jesus. Somebody say, I receive. Kan noen si, jeg tar imot. Take your seat, but don't get out of the flow. Bare sett dere, men ikke gå ut av flyten her. You know, the Holy Spirit is going to do something dynamic here. Den Hellige Ånd kommer til å gjøre noe dynamisk her. I'm going to ask you jeg kommer til å spørre deg two things. Om to ting. Well, three things. Tre ting. Be hungry. Vær sulten. Be expectant. Men også være forventningsfull. And yield. Og overgi deg. Are you hearing what I'm saying? Hører du det jeg sier? Because the Holy Spirit, for den Hellige Ånd, it's like electricity. Det som elektrisitet. How many of you know electricity needs to flow? Hvor mange vet at elektrisiteten den må flyte? But electricity, men elektrisiteten, does not flow through any kind of metal. Den flyter ikke bare gjennom en hvilken som helst type metall. But if you get copper, men hvis du får kobber, electricity will flow. Så vil elektrisiteten flyte. But if you get wood, men hvis du får tre, electricity will not så vil ikke elektrisiteten flyte. Are you with me? Du med meg? The copper, kobre, or the brass, eller brassen, in the Old Testament, I det gamle testamentet, symbolizes one thing. Det symboliserer en ting. The redemption of men. Guds forløsning. Are you hearing what I'm saying? Because in the tabernacle, for I tabernaklet, there were different utensils, så var det forskjellige templer, that were made of different things, som var lagd av forskjellige ting. Go ahead and take your seat, honey. Bare sett dere. Some of them were made out of gold. Noen av dem var lagd av gull. Are you with me? Du med meg? The gold in the Bible, gullet I Bibelen, symbolizes det symboliserer the incorruptible things of God. De ukorrupte tingene av Gud. Because gold, for gull, is a metal, det et metall, that never gets corrupted, som aldri blir, if it's pure gold, skittent, hvis det rent gull. Are you with me? Du med meg? Silver, sølv, also symbolizes det symboliserer også redemption. Forløsning. If you do a study on the tabernacle, you can see all this. Hvis du studerer tabernaklet, så ser du alle disse tingene.
Copper. Kobber. Symbolizes. Symboliserer. The weakness of men. Svakheten til menneskene. That have been redeemed by the mightiness of God. Som har blitt forløst av Guds mektige hånd. That's why. Det er hvorfor. Nebuchadnezzar, when he had a vision. Nebuchadnezzar, når han hadde en visjon. He saw brass on the vision. Så han sølv I visjonen. Are you with me? Er du med meg? And maybe some other time I can teach you all the different things. Oh, jeg kan undervise deg alle disse type tingene. But in the scripture, wood. Men I skriften tre. In the scripture. I skriften. It's not a good thing. Det ikke noe godt. Because wood in the Bible. For tre I Bibelen. The Lord says it will be burned away. Gud sier at det skal bli brent vekk. The Bible says your dead works. Bibelen sier at dine døde gjerninger. Will be burned out. Det vil bli brent opp. Are you with me? Du med meg? So the Holy Ghost is like electricity. Så den hellige ånd som elektrisitet. You are the vessel. Du verktøyet. By which he flows. Som han flyter igjennom. If your vessel is wood. Hvis ditt tre hvis ditt it will block the Holy Ghost. Tre, så vil det blokkere den hellige ånd. Are you with me? Du med meg? If your vessel is like copper, like brass. Hvis ditt verktøy som sølv. The electricity will go right through. Så vil elektrisiteten gå rett igjennom. Let me tell you something about the Holy Spirit. La meg fortelle deg noe om den hellige ånd. The Holy Spirit, it's always flowing. Den hellige ånd flyter alltid. He don't say, well, I'm not going to flow today. Oh, han sier ikke at jeg skal ikke flyte I dag. He's always flowing. Han flyter alltid. The reason you don't experience it. Grunnen til at ikke du erfarer det. Is because your vessel changes. Fordi at ditt verktøy forandrer seg. Are you with me? Du med meg? So one of the ways. Så en av måtene. To experience the continuous flow of the Spirit. Og erfar en kontinuerlig flyt av den hellige ånd. It's to remember. Det å huske. Where you have come from. Hvor du kommet fra. And who you are now in God. Og hvem du nå I Gud. What does the Bible say not about us? Hva sier Bibelen nå om oss? Now, I'm talking to believers. Jeg snakker til dere som troende. If you are an unbeliever, hvis du en vantroende, you have too much wood in your life. Så du for mye tre I ditt liv. Where do we come from? Hvor det vi kommer fra? We come from the world and the sin that we lived in. Vi kommer fra verden, fra den synd vi levde I. But who are we today? Men hvem vi I dag? We are redeemed. Vi forløst. By the blood of the Lamb. Av blodet av lammet. We are saved. Vi frelst. By the power of His word. Av Guds kraft og ordet. By the power of Christ. Av Kristi kraft. Isn't that who we are? Det ikke hvem vi But there's much more than that. Men det så mye mer enn det. Not only you have been saved and redeemed. Du ikke bare blitt frelst og satt He looks at you Men Gud ser på and deg. Says, you are the house Og han sier at du huset of the Holy Ghost. Av den hellige ånd. For the Bible says, For Bibelen sier, we, our bodies, templer. It's the temple of the Holy Ghost. Vi templer for den Come hellige ånd. Kan noen si ja? Halleluja. You know what that means? Vet du hva det betyr? That God lives in you. At Gud bor på innsiden By av deg. By the Holy Spirit. Ved sin hellige ånd. If the Holy Spirit lives in your body, Hvis den hellige ånd bor I ditt legeme, then He's always present with you. Så han alltid til stede med deg. So if you are a believer, Så hvis du en troende, and you have received the Holy Spirit, og du tatt imot den hellige and you're saying, "Where are you, God?" Og du sier, Hvor du, Gud? He is on the inside of Så you. Så han på innsiden av deg. The Bible says, "Christ in us." Bibelen sier at Kristus I oss. The hope and the manifestation han of His glory. Han håp og manifestasjonen av hans herlighet. Are you with me? Du med meg? So the flow of the Spirit. Så flyten I den hellige ånd. It is always present. Den alltid til stede. Always. Den alltid til stede. Say after me, the flow of the Spirit. Si etter meg, flyten av den hellige ånd. Is always. Alltid. Always. Alltid. Always. Alltid. Present in my life. Til stede I mitt liv. Are you with me? Du med meg? Now, let me go a little farther. La meg gå litt lenger her. And I might rock some of your mindset. Jeg vil riste noen av deres Even when you are not doing good. Selv når du ikke gjør godt. If you are born again. Hvis du født på ny. He still lives on the inside of you. Så bor han fremdeles på innsiden av deg. You better hear what I'm saying. Du må høre det jeg sier. Do you think when you come to church the Holy Ghost is in you? Tror du at når du kommer til menigheten at den hellige ånd inne I deg? But then you go do something bad. Men så går du og gjør noe dårlig. And the Holy Ghost says, okay, I'm gonna leave now. Og så sier nei, nå skal jeg forlate deg. And when you get better, den hellige ånd det. I'll come back. Når du blir bedre, så skal jeg komme tilbake. No, the Holy Ghost is always in you. Nei, den hellige ånd alltid på innsiden av deg. If you are a believer, når du en troende, the Holy Ghost lives on the inside of you. Så bor den hellige ånd på innsiden av deg. He does not go on a vacation. Han går ikke på ferie. He lives on the inside of you. Han bor på innsiden av deg. Hello. Hallo. The
That's what the scripture says. Det er det skriften sier. The same power. Den samme kraft. That raised Jesus from the dead. Som reiste Jesus Kristus fra de døde. Lives in Orlando. Han, when you go to a certain church. Når du reiser til en spesiell menighet. Hello. Hallo. The same power that raised Jesus from the dead. Den samme kraft som reiste Jesus fra de lives døde. Lives in Tampa, the River Church. Han bor I Tampa, I River Church. The same power that raised Jesus from the dead. Kraft som reiste Jesus Kristus fra de døde. With Maldonado. Han bor I Miami med Maldonado. The same power that raised Jesus from the dead. Samme kraft som reiste Jesus Kristus fra de døde. The Bible says lives on the inside of you. Han bor på innsiden av deg. And the same power. Og den samme kraft. Will raise you up. Vil reise deg opp. Hello. Hallo. So the Holy Ghost is in you. Så den hellige ånd inne I deg. And if the Holy Ghost is in you, og hvis den hellige ånd inne I deg, he's always ready to flow. Så han alltid klar til å flyte. Are you with me? Du med meg? Because the Holy Ghost is like a river. For den hellige ånd som en elv. The difference between a river and a lake. Forskjell mellom en elv og en innsjø. Rivers always flow. Elver de flyter alltid. Lakes stand still. Innsjøer de står stille. The Bible says out of your inner being. Men utifra ditt indre, sier Bibelen. Will flow. Så skal det flyte. Rivers. Elver. Wow. Woo. Oh, you better listen to what du I'm saying. Du må høre på det jeg sier. I'm giving you Bible. Jeg gir deg Bibelen her. The Bible says. Bibelen sier. Jesus said. Jesus sier. Out of your inner being. Utifra ditt indre. Shall flow. Så skal det flyte. Rivers. Elver. Of the life of God. Av Guds livet. Hello. Hallo. Is the Holy Spirit within you? Den hellige ånd inni deg? How many of you have the Holy Ghost? Hvor mange av dere har den hellige ånd? Then rivers are ready to flow. Da elver klare til å flyte gjennom deg. I'm going to tell you something else. Jeg vil si deg noe annet. Well, I need to go on a 21-day fast so God can flow. Jeg skal gå I en 21-dagers faste for at Gud skal flyte. The river flows. Nei, elven flyter. Because that's what rivers do. Fordi det det elvene gjør. Amen. Well, how about fasting? Men hva med faste da? You want to learn something? Vill du lära någonting? I've done 40 day fast. Jag har tagit 40 dagars faste. I've done 21 day fast. Jag har tagit 21 dagars faste. I've done 60 day fast. Jag har tagit 60 dagars faste. I've done all the fast. Jag har tagit alla slags faste. And there's one thing fasting does. Men det en ting faste gör. You do not fast. Du faster inte. So that God will move. Så Gud kan bevega sig. God will move. Gud vill bevega sig. Because he's always moving. För han beveger sig alltid. But when you fast, men når du faster, you are fasting so that your flesh så faster du fordi at ditt kjød can submit to God, kan underlegge seg so Gud, that you can discern the river. Så du kan skjelne elven. Come on, Joe. Kom igjen, Joe. Are you hearing what I'm saying? Hører du det jeg sier? So you should never say. Så du burde aldri si. I'm gonna go and fast. Oh, jeg skal gå, jeg faster nå. So that God can move. Så Gud kan bevege seg. Because God says I'm always moving. For Gud sier jeg beveger meg alltid. But you go and fast. Men du skal gå I faste. So that your flesh. Så ditt kjød. Your fears. Dine frykter. Your mind. Ditt sinn. And your doubts. Og dine tvil. When you fast. Når du faster. They got submitted to God. Så blir de underlagt Gud. And then you can see God. Og da kan du se Gud. Are you hearing what I'm saying? Hører du det jeg sier? The river always flows. Elven flyter alltid. Because that's what the river does. For det det elven gjør. Hello? Hallo? You must realize what your vessel is made of. Du må innse hva ditt verktøy laget av. You must realize du må innse that the God in you at Guden som I deg always wants to move. Han vil alltid bevege seg. When you realize that, når du forstår det og innser det, it is the secret så det hemmeligheten to God's active power in til your life. Guds aktiviserende kraft I ditt liv. Hello? Hallo? You know what an impartation is? Vet du hva en overføring A lot of people come to me in Orlando. Mange mennesker kommer til meg I Orlando. And they say, give me impartation. Og de sier, åh, gi meg en overføring. But in reality, an impartation. Men I virkeligheten så en overføring. It's when a man of God. Det når en Guds mann. Has a river flowing. Har en elv som flyter. And lay hands on you. Og han legger hendene på deg. And that hand. Og den hånda. Causes the river in you. Den forårsaker elven to begin I deg. Flowing. Til å bli og flyte. But it's always in you. Men den alltid I deg. It just takes somebody to make a Det bare krever noen til å flyte. Hello. Hallo. There's going to be impartations going on tonight. Det kommer til å være en overføring her. There's going to be rivers in the believers that are going to flow here tonight. Det kommer til å være elver I de troende som skal flyte her I kveld. Elver! But I'm going to tell you one thing. Men jeg skal si deg en ting. And I'm telling you all this by experience. Og jeg sier dette erfaring.
Because everywhere I go in the world, for hvor enn jeg reiser I hele verden, God flows with me the same way. Så flyter Gud med meg på samme måte. Some people say you go to some nations and God don't move. Og noen sier at du reiser til spesielle nasjoner og Gud beveger seg ikke. I don't know what nation that is. Jeg vet ikke hvilken nasjon det I've been to 62 nations. Jeg har vært I 62 nasjoner. And the same God that moves with me here in Norway. Og den samme Gud som beveger seg med meg her I Norge. Every nation that I have been. Det den samme Gud som beveger seg med meg I alle nasjoner jeg har vært I. Because the river flows out of me. For denne elven flyter Are you hearing what I'm saying? Hører du det jeg sier? But now check this out. Men check dette ut. What stops the river? Det som stopper elven. Is your lack of yielding to it. Det at du ikke kan hengi deg til den. You must yield to it. Du må hengi deg til den. That's the most difficult thing to some of you. Det det mest vanskeligste Because you're too brainy. Fordi at dere for mye You want to understand it all. Dere vil forstå alle ting. You want to analyze it all. Dere vil analysere alle ting. And that's like putting rocks in the river. Og det som å putte sten I elven. You must yield. Du må hengi deg. You must yield. Du må hengi deg. You must yield. Du må hengi deg. Are you hearing what I'm saying? Hører du det jeg sier? Today, yield. I dag, så hengi and the river will flow. Og elven vil flyte. To yield. Og hengi seg. You don't have to analyze it. Så må du ikke analysere det. You just jump in the river. Du bare hopper I elven. Anybody hungry for the river? Det noen som sulten etter elven her I kveld? Yield to the spirit. Hengi deg til ånden. Do not resist the spirit. Ikke stå imot Guds ånd. Do not try to analyze the spirit. Ikke prøv å analysere Guds ånd. Do not try to understand the spirit. Ikke prøv å forstå Guds ånd. Just yield. Bare hengi deg. Jump in the river. Hopp I denne elven. Let the river take you. La elven ta deg. Let the river change La elven forandre deg. Let the river cleanse La elven rense deg. Yield to the river. Og hengi deg til denne elven. Lift up your hands. Løft opp dine hender. Close your eyes. Lukk dine øyne. Yield to the river. Og hengi deg til denne elven. Yield to the river. Hengi deg til denne elven. Surrender to the river. Og gi deg til denne elven. Yield to the river. Hengi deg til denne elven. Yield to the river. Hengi deg til denne elven. Yield to the river. Hengi deg til denne elven. Surrender to it. Gi deg til denne elven. Let go of your ways. Gi slipp av dine vekter. Let him have his way. La han få sin vei. The river is gonna flow through you. Og elven kommer til å flyte gjennom deg. Hallelujah. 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 You know, Veronica. Vet du hva, Veronica? Came to Orlando for a few months. Hun kom til Orlando I noen få måneder. And she was able to experience. Og hun var I stand til å erfare. The mighty rushing river that we have at the center. Denne mektige elven som vi har I Orlando I the center. Why don't you tell them a little bit? Of what's happening at the center. What is God doing there? What moves in the center? Tell them a little bit. Just provoke them. Provoke them. Han vil at jeg skal fortelle litt hva som har skjedd I Orlando. Det har vært en mektig utgytning av den hellige ånd. For det står at I de siste dager så skal jeg utgyte min ånd over alt kjød. Mine sønner og døtre skal profetere. Dere skal se tegn og under og mirakler. Og det det jeg har fått lov til å se I denne menigheten. Jeg har fått lov til å se Guds hånd bevege seg med mirakler, tegn og under. Og jeg vil si dere at vi tjener en Gud som kan gjøre det umulig, mulig. Jeg har fått lov til å se at det umulige har blitt mulig. Jeg har sett det som dere tror ikke kan skje. Skje rett foran mine øyne. Jeg har sett de lamme gå. Jeg har sett de blinde se. Jeg har sett en demoner som har blitt utfridd av mennesker. Jeg har sett at det mennesker har fått syn igjen. Jeg har sett de vidunderligste mirakler. Fordi at jeg tjener under en Guds mann som en profet som hører ifra Gud. Halleluja! Og det har vært en elv av overflod hvor den hellige ånd har ristet og skaket sitt folk. Halleluja! Og jeg har fått lov til å se. Halleluja! Gud virke på en mektig måte. Halleluja! Rabbe, kinka, rabbe, rabbe! Somebody say that river! It's flowing! Den flyter! Now! I don't know what you said. It was good. Okay. Hallelujah. Oh. There's a river. Det en elv. I want to go to the scriptures real quick. Jeg vil gå til skriftene veldig kjapt her. Because I feel God is going to cause those portals to be open today. For jeg føler at Gud kommer til å åpne disse portalene her I kveld. You know, today when I came from lunch. Når jeg kom etter lunsj her I dag. As we were talking in the car here with this wonderful couple. Vi snakket I bil med dette vidunderlige paret her. As she was sharing with me
some of the hunger that she has for God. Och hon delte något av den hungern hon har för Gud. The Holy Spirit spoke to me. Så talade den helige ande till mig. And I heard the audible voice of God on my ear. Och jag hörte Guds hörbara stämma i mitt öra. Now you might say God don't talk audibly. Och kanske du säger att Gud talar inte lydligt. That's because you cannot hear. Därför att du kan höra han. But God talks. Men Gud han talar. And the Lord says, tell them tonight. Säg dem ikväll. Concerning spiritual gifts. När det gäller de andliga gåvor. That they may be established. Att de kan bli etablerade. So if you look at 1 Corinthians chapter 12. Så hvis du ser på 1 Korinterbrev kapitel 12. And my purpose of telling you this. Och grunden till att jag säger dig detta här. Is to stir the well that's on the inside of you. Därför att uppdriva den elven som är på insidan av dig. That you may be established. Så du kan bli etablerad. Are you with me? Är du med mig? Look at 1 Corinthians 12 verse 6. Första Korinterbrev 12 och vers 6. Are you there? Yes, sir. Now he says there are different kinds of working. Och det är många olika krafter i verkningen. But in all of them and in everyone is the same God at work. Men Gud är den samma som verkar allt i alla. So the Bible clearly teaches this. Så Bibeln klart undervisar detta. God works in different ways. Gud han verkar på olika måter. So when somebody says, "Well, that's not from God." Så när någon säger att detta är inte från Gud. Well, just because you haven't seen it. Bara för att du inte har sett det. Doesn't mean it's not from God. Så betyder det att det inte är från Gud. If God will be the same every time. Hvis Gud är den samma varje gång. I'm talking about in his working. Så snackar jag om i hans virkning. In his person. Inte bara i hans person. God in his person. Gud i sin person. He is the same. Han är den samma. He says I change not. Han säger jag förändrar mig inte. In his person. I sin person. He is the same. Så är han den samma. But in his working. Men i hans virkning. He works in different ways. Så verkar han på olika måter. Are you with me? Är du med mig? So he says. Så han säger. But all of them. Men alla. And in everyone. I alla sammen. Is the same God. Så är det den samma Gud. That is at work. Som verkar. Look at verse 7. Se på vers 7 här. Now to each one. The manifestations of the Spirit is given for the common good. Men åndens uppenbaring blir gitt till var enkelt efter vad som är gagnligt. Another version says it like this. Och en annan version säger detta här. A spiritual gift. En andlig gåva. Is given to each of us. Den är gitt till var enkelt en av oss. Listen, so that we can help each other. Så vi kan hjälpa varandra. That's the New Living Translation. Det är den nya översättelsen här. Berean translation says this. Den andra översättelsen säger detta här. To each one the manifestation of the Spirit is given. Var enkelt har fått en manifestation av den helige ande. For the common good of people. För det gode för människorna. So let's get this established. Så låt oss få det etablerat. When it comes to the manifestation of the Spirit. När det kommer till manifestationen av den helige ande. When it comes to the gifts of the Spirit. När det kommer till den helige andes gåvor. It's for one purpose. Så är det för en hensikt. For people to be helped. För att människor ska få hjälp. If you reject the gifts of the Spirit, hvis du avviser åndens gaver, you are blocking people så blokkerer du from receiving help from God. Fra å ta imot hjelp ifra Gud. Because you know that religious people pray this. For de religiøse, de ber dette. God help me. Oh, Gud, hjelp meg. But how do you think God's going to help you? Men hvordan tror du Gud skal hjelpe deg? Think about it. Bare tenk på det. Do you think God's going to come from heaven and help you? Tror du Gud skal komme fra himmelen og hjelpe deg? So when people says, God help me. Så når mennesker sier Gud hjelp meg. God says this. Så sier Gud dette her. I have given gifts to people. Jeg har gitt gaver til mennesker. So that whatever you need in this life. Så hva enn du trenger til i dette livet. There's somebody on the earth. Så det noen på jorden. Carries a gift given by God. Som bär en gåva som är gett av Gud. To supply the need that you need. Som ska ge dig efter det du trenger. Your job. Din jobb. Is to find that gift. Det är att finna den gåvan. And get your blessing. Och få din välsignelse. Hello. Hallå. The Lord told me this one time. Herren sa dette til meg en gang. He says there is not one thing that human beings need. Det är inte en ting människorna trenger. That I have not provided the solution. Som jag har försörjt en lösning för. Through my anointed servants on the earth. Genom mina salvade tjänare här på jorden. So the Lord told me, your job. Så Herren sa din jobb. Is to look for those anointed. Det är att se efter dessa salvade människorna. Hello. Hallå.
So if you are sick in your body, so hvis du syk I din kropp, and you want God to help you, og du vil at Gud skal hjelpe deg, you know what most people do? Vet du hva de fleste gjør, they say, "Help me, God, I'm sick." De sier, oh, Gud, hjelp meg, jeg syk. So I'm gonna go see the doctor. Så jeg skal gå og søke denne legen. And God's gonna help me through the doctor. Og Gud skal hjelpe meg gjennom legen. No, that's God has a better option. Men Gud har et bedre valg. Some place on the earth. Et sted på jorden. There are people. Så det mennesker. Who are gifted. Som begavet. With healing power. Med en helbredende kraft. If you connect with them. Hvis du kobler deg med dem. You can be healed. Så kan du bli helbredet. Hello. Hallo. If you need breakthrough and direction from God. Hvis du trenger gjennombrudd og veiledning fra Gud. People says just read the Bible. Så sier mennesker bare les Bibelen. Well, everybody reads the Bible, you still need now direction. Alle leser Bibelen, du trenger også veiledning. So you say, God, what do I do? Så du sier Gud, hva det jeg gjør da? Do I go to ministry? Reiser jeg til en spesiell tjeneste? Do I open a business? Åpner jeg opp en forretning? Do I get married? Blir jeg gift? Do I move to America? Flytter jeg til Amerika? But the Bible don't says don't move to America. Bibelen sier ikke flytt til Amerika. So you saying God give me an answer? Så du sier Gud gi meg et svar. So God says I have put prophets on earth. Så Gud sier jeg har puttet profeter på jorden. That I will give you direction. Så jeg skal gi deg veiledning. Through them. Gjennom dem. So here you come to a meeting like this. Så her kommer du til et møte slik and the Lord speaks. Og Herren han taler. And the Lord says. Og Herren sier. This is your season. Dette din sesong. To go into ministry. Og gå inn I tjenesten. God just answered the prayer. Gud har akkurat svart din bønn. Oh God says that. Husband and the wife is coming. Eller mannen eller kona de God just answered the prayer. Gud har akkurat besvart din bønn. Oh, God will say to you, do not move to America. Ikke flytt til Amerika. God just answered the prayer. Da har Gud akkurat besvart din bønn. Do you understand the need? Forstår du behovet? Of the manifestations of the Spirit. Av manifestasjonen av den hellige ånd. So when people says that's just lies. Så når mennesker sier at det bare løgner. They are frustrating people. Så frustrerer de mennesker. From getting breakthrough by God. Fra å få gjennombrudd fra Gud. Hello. Hallo. Don't be like those religions. Ikke vær som de religionene. Whom they pray, pray and pray. At de bare ber og ber og ber. And their God never answers. Og så svarer aldri Gud. Our God answers our prayers. Vår Gud, han svarer våre bønner. Every time you ask him for something. Hver gang du ber han om noen ting. God heals. Gud han helbreder. God delivers. Gud setter fri. And God speaks. Og Gud han taler. Your job. Din jobb. Is go look for those anointed. Det å se etter de som har en salvelse. Hello. Hallo. So let's go on here. Så la oss fortsette her. So to each one the manifestation of the Spirit is given for the common good of people. Manifestasjonen av den hellige ånd gitt til hver enkelt en for det som ganglig. Now listen to this. To one person. Til en. The Spirit gives them a message of wisdom. Så blir det gitt visdomsord. So that's called the word of wisdom. Det heter visdomsord. It's a special wisdom. Det en speciell visdom. That is beyond human wisdom. Som over menneskelig visdom. When it comes for a specific situation. Når det kommer for en specific situation. That only God can give you. Som bare Gud kan gi deg. I give you an example. Jeg gir deg et eksempel. Jesus. Jesus. They came to Jesus. De kom til Jesus. And they said, "Do you guys pay taxes?" Og de sa, "Betaler dere skatt?" Because they wanted to catch him. For de ville ta ham. To throw him in jail. Og kaste han I fengsel. So he could have said, "It's none of your business." Ikke din forretning. But the word of wisdom came. Men visdomsordet kom. And he said, "Show me your money." Og han sa, "Vis meg dine penger." So they said, "We got him." Så vi, de sa, so he showed the coin. Så de viste han myntene. And they said, "Whose face is here?" Hvem sitt ansikt her? And they said, "Caesar." Og de sa, "Caesars ansikt." He said, "Then you pay to Caesar." Så skal du betale what belongs to him. Det som tilhører han. And let me serve God. Og la meg tjene Gud. The Bible says his enemies. Bibelen sier at hans fiender gikk vekk. That's wisdom from heaven. Det visdom fra himmelen. You know God? Du vet Gud. Can shut the mouth of every enemy you have. Han kan lukke munnen til hver fiende som du har. Through the word of wisdom. Gjennom visdomsord. Hello? Hallo? Jesus did it. Jesus gjorde det. Are you with me? Du med meg? There's natural wisdom. Det naturlig visdom. That comes in when you go to university. Som kommer når du går på universitetet. But there's supernatural wisdom. Men det også overnaturlig visdom. That God will give it to you. Som Gud vil gi deg. In the moment that you need it. I momentet du har behov for det. And it will release something in your life. Og det vil forløse noe I ditt liv. That will bring breakthrough to your life. Som vil bringe et gjennombrudd inn I ditt liv. Are you with me? Du med meg? Are you getting something? Får du noen ting ut av dette her? All right, let's go. La oss fortsette her. So to one,
there is given through the Spirit the word of wisdom. For til en blir det gitt visdomsord ved ånden. To another, til en annen, the word of knowledge. Kunnskapsord. Remember, given by the Spirit. Husk, det gitt av ånden. Meaning that it's not knowledge that you acquire. Det betyr ikke at det kunnskap som du allerede sitter med. When you go to Facebook. Når du går på Facebook. He says given by the Spirit. Det gitt ved ånden. Not given by your passport. Ikke gitt ved ditt pass. Given by the Spirit. Men det gitt ved ånden. It's called the word of knowledge. Det heter kunnskapsord. Hello. Hallo. You saw me yesterday. Du så meg I går. You saw me today. Du så meg I dag. And you will see me tonight. Og du vil se meg I kveld. When I call somebody out. Når jeg kaller noen ut. And I say your name is this. Og jeg sier at ditt navn dette. Oh, I said you have this problem Eller, in your body. Du har dette problemet I ditt legeme. Oh, I say you cannot sleep at night time. Eller jeg sier at ikke du får sove om natta. Because you are depressed. Fordi du deprimert. Well, people says that's a cold reading. Folk sier at det bare en kald lesning. That's the, a word of knowledge. Men det et kunnskapsord. God's knowledge. Det Guds kunnskap about a situation om en situasjon that God gives you som Gud gir deg so that you can help that person. Så du kan hjelpe den personen. Are you getting this? Får du tak I dette her? I'm educating some of you. Jeg utdanner noen av dere her. So you don't think, oh, that stuff is not from God. Så du ikke tror at dette her ikke fra Gud. It is from God. Det fra Gud. The word of knowledge. Kunnskapsord. The word of knowledge. Kunnskapsord. It's a piece of God's knowledge. Det et stykke av Guds ord. Because how many of you know that God knows everything? Du vet at Gud vet alle ting. So he gives you one little word. Så han gir deg et lite ord. Of his knowledge. Av sin kunnskap. Concerning somebody. Når det gjelder noen. So that you can help them. Så du kan hjelpe dem. The word of knowledge. Kunnskapsord. Prophets. Profeter. Carry the word of knowledge. De bærer kunnskapsord. Because he helps people. For det hjelper mennesker. Do you see that? Ser du det? Tonight. I kveld. Because I know how God uses me. Fordi jeg vet hvordan Gud bruker meg. I will be giving words of knowledge to many of you. Så vil jeg gi kunnskapsord til mange av dere. You say, how can you control God? Åh, hvordan kan du kontrollere Gud? I'm not controlling God. Jeg kontrollerer ikke Gud. I just know God. Jeg bare kjenner Gud. And I know that he's the same yesterday. Og jeg vet at han den samme I går, I dag. And tomorrow. Og I morgen. So if he's the same, så hvis han den samme, he uses me the same way. Så bruker han meg på samme so every måte. Time I preach, så hver gang jeg forkynner, I know by experience, så vet jeg av erfaring, preaching for 20 years, that when I begin to preach, God will give me words of knowledge. Because I have experience, fordi jeg har erfart, I can say boldly, jeg kan si frimodig, today I'm going to prophesy. I dag skal jeg profetere. It's not controlling God. Det ikke å kontrollere Gud. It's knowing God. Det å kjenne Gud. May God give you the gift of the word of knowledge tonight in the name of Jesus. Kunnskapsord her I kveld. You know what the word of knowledge does? Vet hva kunnskapsord gjør? It will tell you when your kids are about to get in trouble. Det vil fortelle deg når dine barn kommer I problemer. Instead of you finding out from the principal. Istedenfor for å finne det ut fra rektor. Or it will tell you when your kids are about to go through something. Så vil Gud fortelle deg det når de går igjennom noe. Anybody knows what I'm talking about? Vet dere hva jeg snakker om? You know, the Lord sometimes will speak to me. Noen ganger så vil Gud snakke til meg. And the Lord says, I want you to buy og Gud sier at jeg skal kjøpe vitamin C. Vitamin C. And for the next week, og den neste uka, give it to your children. Så skal du gi det til dine barn. Double, triple dose. Trippel dose. Because they're about to catch a cold. Fordi jeg snart på vei til å få forkjølelse. So give it to them now. Så gi det til dem nå. So they're not sick. Så de ikke blir syke. So if I don't do it, så hvis ikke jeg gjør det, and they catch a cold, og de blir forkjølet, I cannot blame God. Så kan jeg ikke klandre Gud. He gave me the answer. But I decided not to believe. Men jeg besluttet ikke tro det. So when you believe the word of knowledge, så når du tror på kunnskapsordet, and you obey the word of knowledge, og du adlyder kunnskapsordet, and you're not afraid, og du redd, God will give you breakthrough. Så vil Gud gi deg gjennombrudd. It's the word of knowledge. Det kunnskapsord. Are you hearing what I'm og, saying? Hører du det jeg sier? Shall I continue? Skal jeg fortsette her? The Bible says to another the word of knowledge by the same Spirit. Til en annen kunnskapsord ved den samme ånd. Let's go verse 9. La oss gå til vers 9 her. To another. Til en annen. Faith. Tro. By the same Spirit. Ved den samme ånd. Now this is a different faith. Dette en annerledes tro. That the faith you have as a believer. Enn den troen du har som en troende. This is a gift. Dette en gave. You know what the gift is? Vet du hva denne gaven It's a supernatural. Det en overnaturlig. Portion of God's faith. Portion av Guds tro. That comes into your heart. Som kommer inn I ditt hjerte. For you to do something that is impossible to do. For at du skal gjøre noe som But you know you will do it. Men du vet at du When
everybody says you cannot, you know I will. Because the gift of faith. When you don't have money to pay for the house, something in you says I will pay for the house. The gift of faith. Somebody said I have the gift. Now in my life. Hello? Hello? You see, that gift is active in the church today. Den gaven aktiv I menigheten her I dag. When God says something to you, når Gud sier noen ting til and everybody says nobody can do that, og alle sier at ingen kan gjøre or you're a woman, you cannot do that, du en kvinne, du kan liksom or you don't have the money to do it, du har ikke penger til å gjøre det, or you don't have the education eller to do it, du har ikke utdannelsen til å gjøre det. You see, if you listen to that, men hvis du lytter til then det, you go depressed, da blir du deprimert. But suddenly, mens plutselig, something in you er det noe says, I deg, oh, I can't do it, som sier, jeg kan I don't care det. If I'm a woman. I don't care if I have no money, no education, I will do it. Anybody ever experienced that? It's called the gift of faith. Do you see how we need it? Every time I pray for people, I see the gift in operation. When I say God is going to heal you, well, people say to me, who are you to say that? I say, I am nobody to say it. But the gift of faith gives you a certainty that something will happen. But listen, when you say it, it happens. Amen. Because if you have the gift of faith, hvis du har troens nåde, and you speak in it, og du taler det, and nothing happens, og ingenting skjer, it's just the gift of talking. Så det bare gaven av å snakke. Hello? Hallo? Some of you have the gift of talking. Noen av dere har denne gaven til å 2018, snakke. I will be married! I 2018 vil jeg være gift! Ooh! 2020, you're still single. I 2020 så det fremdeles single. Of faith. Det ikke that troens nåde gave, det bare du som snakker. Hello. Hallo. The gift of faith. Troens nåde gave. When you declare it. Når du proklamerer det. It happens. Så skjer det. Amen. Somebody say I receive amen. It. Amen. Jeg tar imot det. No. Halleluja. No. Are you learning in your house? Lærer du noe I ditt hus? The gift of faith. Troens nåde gave. Let's keep on going. La oss fortsette her. So to another. Så til en annen. God gave faith. Så ga Gud tro ved den samme ånd. Men se hva mer som står to her. Another, til en annen gifts of healing, gaver til å utføre helbredelse by the same ved den samme ånd. Man, God has an answer for every need. Gud har et svar for alle behov. If you are full of fears and doubts, hvis du full av frykt og tvil, find a person in the church finn en person that carries I menigheten the gift of faith. Som bærer troens nådegave. And you tell them, just talk to me. Og si til dem, bare snakk til meg. I want to go to university and I don't have money or a husband. Jeg vil ikke gå på universitetet og penger eller mann. And that person will say, you will make it. Ja, and you will be a doctor and you will be great. Lege. And your faith becomes strong. Og din tro blir sterk. Hello. Hallo. You see, when I was young, når jeg var ung, 17 years old, jeg var 17 år gammel, the Lord gave me that gift. Så ga Gud meg denne gaven. And I say, I'm gonna be og jeg sa, jeg all over være, the world. Jeg kommer til å reise over hele verden. Jeg kommer til å forkynne evangeliet. And people will say, well, who do you think you og are? Folk sa til meg, hvem tror du you er? Du stolt. You just got saved. Du ble akkurat frelst. You don't know nobody. Du kjenner ingen. But I say, I'm gonna do men jeg sa, jeg kommer til å gjøre preach. Det. Jeg kommer til å forkynne. Jeg kommer til å helbrede de syke. Jeg kommer til å kaste ut demoner. I'm gonna have money. Jeg kommer til å ha penger. I'm gonna have a house. Jeg kommer til å ha et hus. I'm gonna have children. Jeg kommer til å få oh, barn. Are you hearing what I'm hører saying? Du hva jeg sier? And when my mind will begin to doubt og når mitt sinn begynner å betvile det, I had a friend of mine, så hadde jeg en venn av meg by the name of Paul, som het Paul, that was full of faith, som var full av tro. And I would say, Paul, og jeg sa, Paul, I'm struggling. Jeg strever. Talk to me. Snakk til meg. And he would say, rich. Og han sa, rich. You are gonna reach the world. Du kommer til å nå you verden. Are gonna do this. Du kommer til å gjøre dette. Hey! And I will say, I'm ready to reach the world. Og jeg sa, jeg klar til å nå verden. Somebody say, I receive that gift of faith troens nåde gave right now. No! In Jesus' name. I Jesu navn.
Norway Norge needs the gift of faith. Trenger troens nådegave. Because everybody says you cannot do it. Og alle sier at du kan ikke gjøre det. You're not allowed. Du har ikke tillatt til å gjøre det. After tonight. Men etter I kveld. You're gonna look at all your enemies. Så kommer du til å se på alle dine fiender. All the ones that says that you will never make it. Alle de som sier at du ikke kommer til å klare det. I will make it. Og du skal si jeg kommer til å klare meg. And I will do what God says I will do. Og jeg kommer til å gjøre det Gud sier at jeg skal gjøre. I will be blessed. Jeg skal være velsignet. I will be healed. Jeg skal bli helbredet. I will prosper. Jeg skal ha fremgang. My children will serve God. Mine barn vil tjene Gud. Listen, moms. Lytt til meg, mødre. Moms. Mødre. Listen. Lytt. You need the gift of faith. Du trenger troens nådegave. So when your children, so når dine barn, they say, I want to go to the nightclub. Og sier at jeg vil gå på nattklubben. I want to smoke and I want to drink. Jeg vil røyke og jeg vil drikke. Instead of you coming to church crying. I stedet for at du kommer til menigheten og begynner å gråte. You have the gift of faith. Så har du troens nådegave. And you say, son, I don't care what you say. Og du sier, sønn, jeg bryr meg ikke om hva du sier. Du kan drikke og røyke så mye du vil. But you are serve God. Men du skal tjene Gud. And you are going to preach the gospel. Og du skal forkynne evangeliet. So go and enjoy your cigarettes. By this time next year. Denne tiden neste år. The gift of faith. Troens nådegave. You have the gift of faith. Du har denne troens nådegave. Whatever you believe. Hva enn du tror. And you speak. Og du taler. You will see it. Du vil se det. In the name of Jesus. I navnet Jesus. Somebody say I receive. Kan du si jeg tar imot. The gift of faith. Denne troens nådegave. Right now. Akkurat nå. For every area of my life. På alle områder I mitt liv. Faith. Tro. Faith. Tro. Now. Nå. I receive it. Jeg tar imot det. Now take that. Ta det. Hey. Mothers, some of you tonight. Noen av dere her I kveld. You received that gift for your children. Dere tar imot denne gave for deres barn. You know when I first got saved? Vet du første gangen jeg ble frelst? My dad. Min far. He came to Orlando. Han kom til Orlando. And he bought me a box of books. Og han kjøpte meg en boks med bøker. To prove me. Bevis meg. How deceived I was. Hvor forført jeg var. And how wrong I was. Og hvor feil jeg tok. And how every preacher that I was listening to. Og hvordan hver en forkynner jeg hadde lyttet til. He bought all the books. Han kjøpte alle bøkene. That were against him. Som var imot det. Benny Hinn, a false prophet. Benny Hinn, a false prophet. Kenneth Hagin, false prophet. Kenneth Hagin, a false prophet. My dad says, read these books. Les disse bøkene. So that you educate yourself. Så du kan utdanne deg selv. And you stop listening to these crazy people. Og slutt å lytte til disse sprø menneskene. And I said, Daddy, God is real. Og jeg sa, pappa, Gud virkelig. And my dad was very intellectual. Og min far var veldig intellektuell. He would send me boxes. Han sendte meg bokser. Of books that spoke against the move of God. Av bøker som talte imot Guds bevegelse. And I used to get all sad. Og jeg pleide å bli veldig lei meg. And one day. Men en dag. When I told my dad that I received the Holy Spirit. Når jeg sa til min far at jeg hadde tatt imot den hellige ånd. And that I could pray in tongues. At jeg kunne be I tunger. He says, what do you mean you can pray in tongues? Så sa han, hva mener du med at du kan be I tunger? And I say, Acts chapter 2. Jeg sa Apostlenes gjerninger 2. And I began to pray in tongues to show him. Og jeg begynte å be I tunger for å vise ham. My dad was a Roman Catholic. Og min far var en romersk katolikk. And he said, you sound like Mickey Mouse and Donald Duck. Og han sa, du høres ut som Mickey Mouse og Donald Duck. And he says, you're nothing but a fool. Du ikke noe annet enn en dåre. You're nothing but a fool. Du ikke noe annet enn en dåre, and tåpe. Suddenly I felt something og hit me. Plutselig så følte jeg noe and som I said, Daddy, og jeg sa, pappa, like I am right now, akkurat som jeg akkurat you are going to be just like du that. Kommer til å være nøyaktig and my dad says, I will never be. Oh, min Gud, min I was born sa, jeg Catholic. Bli slik, for jeg ble født and som I will katolik. Die Catholic. Og jeg kommer til å dø som katolik. And I will say, we shall see. Og jeg skal se om vi that skal was se. The gift of faith. Det var troens nådegave. When my dad God will send me the books. Når min far sendte meg disse bøkene, I will put them on my fireplace. Så puttet jeg and dem I will ned burn them. Og jeg begynte å brenne dem. So I can be warm. Så jeg kunne gjøre noe godt. And my dad og min far will come and says, get out of that cult. Han sa, kom deg ut av denne. God don't heal. Gud, han helbreder ikke. And I said, Daddy, you're going to be just og like me. Og jeg sa, pappa, du kommer til and å være akkurat says, som meg. And my dad says, I swear by the virgin. Jeg sverger ved jomfruen. And I swear by the saints. Og jeg sverger I shall never be like you. At jeg aldri kommer til å bli sånn som deg. And I said by faith. Men jeg sa ved tro. You will see. Du kommer til å se. 3 years later. 3 år senere. In a Benny Hinn crusade. På en Benny Hinn.
hans crusade. Under the power of God. Under Guds kraft. After that. Etter det. He bought every book. Så kjøpte han alle bøkene. About the move of the Holy Spirit. Om Guds bevegelse. Now my dad. Nå min far. Is my number one supporter. Han min nummer en. He prays for the sick. Han ber for de syke. He believes in the Holy Ghost. Han tror på den hellige ånd. Does anybody need that gift of faith? Det noen som trenger denne troen? For your family. For din familie. Receive it. Ta imot det. Stop crying like a defeated Christian. Slut å gråte som en beseiret kristen. Nowhere in the Bible you see the disciples crying. Du ser ikke at disiplene gråter. Peter, I'm going to lock you in jail. Peter, jeg skal stenge deg inn I fengsel. Oh God, why? Oh, Gud, hvorfor? The Bible says they began to sing songs. He fell asleep. Bibelen sier at de begynte å synge og lovprise Herren. Bye, guys. Ha det, gutter. De falt I søvn. You didn't sing God, oh, please. De sa ikke, vær så still. Get me a lawyer. Gi meg en advokat. They didn't care. De brydde seg ikke. Because they say I'm serving God. For de sa jeg tjener Gud. And if they put me in jail. Og hvis de putter meg I fengsel. Somehow. På en eller annen måte. God is going to take me out. Så kommer Gud til å ta meg ut. That night. Den kvelden. The prison shook. Så the angel opened the door. Skal fengsel og englene åpne døren. And Peter, get out. Og de sa Peter, and the man was free. Og de ble satt fri. Oh, come on, Joe. Kom igjen. Somebody say I receive. Kan noen si jeg tar imot. The gift of faith. Denne troens nådegave. I want to hear myself, my brother. I don't want to scream. Jeg vil høre meg selv. Jeg vil ikke skrike. Kan du sette høyere lyd på meg? Sier han. When my baby Gio was born. Men når min baby Gio ble født. 8 months ago. For 8 måneder siden. Before he was born. Før han ble født. My wife calls me. Så ringte min kone meg. And they said you need to come to the emergency room now. Og hun sa du trenger å komme på nødrommet. And I said why? And she said just come now. Bare kom akkurat nå, sa hun. So I went. Så jeg gikk. She's sitting on the emergency room. Hun sitter der på nødrommet. And she said the doctor just told me. Og legen sa akkurat til meg, sier hun. That our baby. At vår baby. The pregnancy. Graviditeten. Went to the side. You know that when they go to the side. Du vet når den går til siden. And he said at any time. På hvilket som helst tid nå. It could just explode. Så kan det bare eksplodere. Or whatever she said. Eller hva enn hun sa. And I said, and she said this baby might not make it. Denne babyen kommer kanskje ikke til å klare seg. And I said, do you know who you're talking to? Og så sa jeg, vet du hvem du snakker med? Do you know that I know that God? Vet du at jeg kjenner en Gud? Who delivered my Roman Catholic skeptic father. Satt fri min romerske katolske far. Do you know far? That I know the God? Vet du at jeg kjenner en that Gud? That delivered my Mormon mother. Som satt fri min mormonske mor. Do you know that my mom had cancer one time? Vet du at min mor hadde kreft en gang? And God healed her. Og Gud helbredet henne. Do you know that I know the God? Vet du at jeg kjenner den Guden? And she says yes. Og hun sa ja. But the doctor says. Men legen sier. I said to hell with the jeg doctor. Jeg sa til helvete med legen. Sitting on the emergency room. Jeg satt på nødrom der. I lay my hands on my wife's side. Jeg la hånda mi på min kones side. And I say, baby. Og jeg sa, baby. You are a gift from God. Du en gave fra and Gud. And God told me in a vision. Og Gud sa til meg en vision. That you were coming. At du skulle komme. So you're not gonna come out through the side. Så du skal ikke komme gjennom siden. So you go back to the middle. Du skal gå tilbake and til you midten. Stay there. Og du skal forbli for der. The next 8 months. De neste 8 månedene. And you cook really well. Og du skal koke veldig godt. And then I will pick you og up from the hospital. Og så skal jeg ta deg opp fra sykehuset. And I told my wife, I gotta go. Og min kone sa jeg må gå. Mama goes, how are you gonna go? Hvordan skal du gå? When the baby's on the side. Hvordan kan du gå når babyen ligger baby på siden? And I said, the baby will not be on the side. Babyen vil ikke være på siden, sa jeg. And if the baby's on the side. Og hvis babyen ligger på siden. He's gonna have to be born normal. Så må han bli født normal. Because I know my God. For jeg kjenner min Gud. They took her to the ER. De tok henne på røntgen. And they had the notes. Og de hadde notatet der. And they said, quickly, let's get on this machine. Få henne på denne and maskinen. And they did all the exams. Og de tok alle eksamene, undersøkelsene. And my wife texted me later. Og min kone tekstet meg senere. He says, that crazy doctor. Den gale doktoren der. She was so wrong. Hun tok så feil. She freaked me out. Hun skremte meg. Said, the baby's in the perfect spot. Babyen på det perfekte stedet. He was never moved. Hun hadde aldri beveget seg. The gift of faith. Troens nådegave. Am I provoking somebody? Provoserer jeg noen her? Don't ever cry like a defeated ikke loser. Ikke gråt som en beseiret taper. Christians were not called to cry in desperation. Kristne ikke kalt til å gråte I desperasjon. No. Hva skal jeg gjøre?
There's a God. Nei, det er en Gud. That's giving gifts to men. Som har gitt gaver til mennesker. Gifts to men. Gaver til mennesker. That will supply every need. Som vil forsørge alle in behov. In every category. I alle kategorier. That you have in your life. Som du har I ditt liv. If you need a miracle. Hvis du trenger et mirakel. There are miracle workers. Så det mirakel hvilken kraft. If you need direction. Hvis du trenger veiledning. There's prophets. Så det profeter. If you need something. Hvis du trenger noen ting. You don't believe for. Som ikke du tror Gud There's for. The gift of faith. Så det troens nådegave. All right. Okay. Are you enjoying this? Nyter dere dette her? Hey. So, two more verses and I'm going to pray. To vers til, så skal jeg be. So to another faith by the same spirit. Til en annen tro ved den samme ånd. To another gifts of healing by the same spirit. Til en annen gaver av helbredelse av den samme ånd. Look at verse 10. Se på vers 10 her. Oh, I love this. Oh, jeg elsker dette her. Because see the devil's children, they hate this. Djevelens barn, de hater dette. When they read the Bible, når de leser Bibelen, they skip these pages. Så går de forbi disse sidene her. Because they don't want to accept. For de vil ikke akseptere. That the only way God will communicate through people. At den eneste måten Gud vil kommunisere gjennom mennesker, gjennom sin tjener to do something til å gjøre noe. To change. The Bible says that. Bibelen sier det. That God has reserved the preaching of the gospel. Gud har beholdt forkynnelsen av evangeliet. God is using men. Gud han bruker and mennesker. And the foolishness of the preaching of the gospel. Han bruker til og med dårer til å forkynne evangeliet. Til å frelse de som skal bli frelst. That's why. Det hvorfor. When the Gentiles. Når hedningene. We're going to receive the Holy Ghost. Og vi vil ta imot den hellige ånd. And they were so ready. Og de var så klar. They were saying God. Og de sa Gud, give us the spirit. Gi oss ånden. God said this. Gud sa dette her. I want to give you the spirit. Jeg vil gi deg ånden. But go find me a man by the name of Peter. Men gå finn meg en mann som heter Peter. He will come and he will tell you about the Holy Ghost. Han vil komme og fortelle deg om den hellige ånd. Why didn't he just give them the Holy Ghost? Hvorfor ga ikke han dem den hellige ånd? Because God needed a man. Fordi Gud trengte et menneske til å forløse Guds herlighet over de som var sultne. Nowadays. Nå til dags. God still uses his servants. Så Gud bruker Gud fremdeles sine tjenere til å forløse det overnaturlige. Over ditt liv. Hello. Hallo. All right. Let me finish it. Vi på vei til å avslutte. To another. Til en annen. I like the New Living Translation. Jeg elsker denne nye oversettelsen her. He gives the power to perform miracles. Til en annen kraft til å gjøre undergjerninger. I love this because the devil hates this. Jeg elsker dette fordi djevelen hater dette. The Bible says. Bibelen sier. God has given certain men. Gud har gitt spesielle mennesker. The power. Kraften. To perform miracles. Til å gjøre store undergjerninger. Well, nobody can do miracles by God. Ingen kan gjøre mirakler ved Gud. God has given power to certain men. Gud har gitt kraft til spesielle mennesker. To perform miracles. Til å gjøre store mirakler. Do you see at 1 Corinthians? Chapter 12. Ser du det I 1. Korinterbrev kapittel 12? Do you see it? Ser du det? So there are miracle workers in the body of Christ. Så det mirakelvirkende kraft her på jorden. It's the Bible. Det Bibelen. Only God can do miracles. Bare Gud kan gjøre mirakler. A man of God can perform miracles too. En Guds mann kan også utføre mirakler. You see, what I'm doing is I'm trying to shake the blockages. Jeg prøver å ryste ut disse blokkeringene. Because some of you have blockages. For noen av dere har blokkeringer. The activity of the river. Som blokkerer den aktiviteten av elven. Because God is always flowing. For Gud, han flyter alltid. But wrong beliefs. Feil tro. Wrong doctrines. Feil doktriner. Or the wrong people around you. Eller feil mennesker rundt deg. Will block the flow. Det vil blokkere denne flyten. So you never see God move. Så du aldri ser Gud bevege seg. And that's what I'm telling you this. Og det derfor jeg sier deg dette her. So that the river will always flow in your life. Så elven alltid vil flyte I ditt liv. Are you learning something? Lærer du noen ting her? Can you give me 5 more minutes? Kan dere gi meg 5 minutter til her? Hallelujah. Hallelujah. There's a woman. Det en kvinne. With a problem on your knee. Med problem I ditt kne. There's a bad knee. Du har et vondt kne. You came here today with a bad knee. Du kom hit I kveld med et vondt kne. God is going to heal you tonight. Gud kommer til å helbrede deg her I kveld. I kveld. All right, we'll get you later. Ja, vi skal ta tak I deg senere. So to another he gave miraculous powers. Så til andre ga han mirakelløse Then he says, mirakelvirkende to another, kraft. Til en annen. He gave them the ability to prophesy. Så ga han dem evnen til å profetere. That's what I do. Det det jeg gjør.
People says that so-called prophet. Oh, det är en så-kallad profet. It's nothing but a fake. Det är inte något annat än fake, liksom. I'm doing what the Bible says. Nej, jag gör det Bibeln säger. God has given me the ability. Gud har gett mig evnen. To prophesy. Till att profetera. Because God says. Fordi Gud säger. He gives certain people. Han ger speciella människor. Spiritual gifts. Andliga gaver. The ability to prophesy. Evnen till att profetera. How many of you have ever prophesied? Hur många av er har profeterat någon gång? It's God's ability. Det är Guds evne. Accept it. Acceptera. And you will see breakthrough in your life. Och du vill se genombrott I ditt liv. Are you with? Är du med mig? To another the ability to prophesy. Till en annan evnen till att profetera. He gives someone also the ability to discern spirits. Och han ger också evnen till att pröva ånder. Some of you are so blind. Någon av er är så blinda. That you cannot discern the spirit of God from the spirit of the devil. Att inte ni kan skilja Guds ande från djävulens ande. You will say, "Oh, I'm good at discerning." Oh, jag är god till att skilja, säger du. And I can discern that this is not from God. Jag kan skilja att inte detta är från Gud. No, you cannot see. You're blind as a bat. Nej, du kan inte se för att du är blind. Because if you have discernment. För hvis du har den gåvan att skilja, så vill du veta. The God. Att den guden. That's what this word says he does. Det är det ordet säger här. And when you see a man of God. Och när du ser en Guds man. That moves by the spirit. Som beveger sig I Guds ande. You will recognize that's from God. Så vill du igenkänna att det är från Gud. Attack the move of the Men spirit. Men hvis du attackerar Guds ande och beveger sig It's because you're blind like a bat. Så är det fordi du är blind. Rett og slett, May God open your eyes today. Kan Gud åpne dine øyne I dag? Och jag ber om May att han God gör det. Open your eyes today. Må Gud öppna dina ögon idag och ikväll. Hello. Hallå. Let me finish with this. Låt mig avsluta med detta. To another. Till en annan. Different kinds of tongues. Forskjellige tunger. How many of you here speak in tongues? Hvor mange av dere snakker I tunger her? Have you noticed that everybody that speaks in tongues, your tongues is different than the other person? Har dere sett at dere har forskjellige tunger når dere ber med andre mennesker? Det forskjell på det. Not everybody says la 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 la. La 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 la. Tongues are different. Tunger forskjellige. Because the Bible said so. For Bibelen sier det. Let's move from tongues. La oss gå videre fra tunger. Look at this. To another. Til en annen. The interpretation of tongues. Tolkningen av tunger. Hey. Verse 11. I'm going to finish with Vers 11 her. All this. Men alt dette. Are the work of one. Är den ene and the same spirit och samma ond and that spirit och onden distributes the gifts to each one de virker alla dessa olika nådegåvorna as the spirit determines eftersom onden begärer is the move of the holy spirit det är bevegelsen av den helige ond it is the activity of that river det är aktiviteten av älven is the holy spirit det är den helige ond hello Hallo. Are you listening to me Lytter today? Du til meg I Lift dag. It up just for a second. Are you listening to me today? Lytter du til meg her I dag? You see, the Lord told me today, I want the river to flow. Jeg vil at elven skal flyte. And the reason I'm preaching this og grunnen til at jeg forkynner is so I can remove every blockage det the river så can flow. Kan fjerne alle blockeringer så so you don't have to go, I don't know if that's from God. Så du ikke sier at, today, be free to flow in the river. Vær fri til å flyte I elven her I kveld. There's a river of healing. Det en elv av helbredelse. There's a river of miracles. Det en elv av mirakler. There's a river of prophecy. Det en elv av There's a river that produces the moving of the Holy Spirit. Är en elv som producerar bevegelsen idag. In the name of Jesus. Today. Idag. In the name of Jesus. I Jesus. Somebody say in the name of Jesus. Jesus. Come on, somebody say in the name. Bring the cane. Bring the cane. Somebody say in the name of Jesus. He's here right now. Right now. Now, take come on, catchers, come on! Take it now in the name of Jesus. Bring it to me. Come on, lift up your hands to the Lord. Don't just look at it. Get in that river. Kom da I den elven. So let's praise. Come on, Joe. In the name of Jesus. Receive the healing now. Now, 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 now. So let's praise. Ribo Satana. Come here, mama. Come here. Why do you have that cane? Varför har du den gåstocken här? In the name of Jesus. In the name of Jesus. Today be healed. Idag blir helbredet. I command your hips to be healed. Jag befaller att dina höfter ska bli helbredda I namn Jesus. Now, receive it. Ta emot nå I Jesu namn. His name. Bring her to me quickly. Bring henne till mig.
Now pick up your leg. Ta opp dine ben nå. Pick up your leg. Begynn å ta opp dine ben nå. Løft dine ben nå. Move it. Move it like you've been moving before. Begynn å bevege deg. Now jump a little Kom bit. Kom igjen. Hopp litt rann. Hopp, hopp, jump around. Jump around. Hopp litt rann. Ja. Jump around. Ja, hopp litt rann rundt. Kom igjen. Jump, jump, jump. Hopp, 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 hopp. Now move your hips. Begynn å bevege deg. Kom igjen. Move your hips. Come on. Bevege hoftene her. Now run to them back. Begynn å løpe. Run to them back. Come on. Og tilbake. Every knee. Come on. Turn around. Lift up your hands to the Lord. Thank you. Power of the Holy Ghost flows like a river in the name. Somebody say hallelujah. Say hallelujah. His name. Come on, lift up your hands. Lift up your hands. So let's praise. Praise. Come on, lift up your hands and receive today. Receive today. Receive healing today. Receive deliverance today. Receive it in the name of Jesus. Be healed right now. I declare every sickness to be healed in the mighty name of Jesus. Be healed now. Pick her up, gentlemen. Pick her up. Come on. Praise. Praise God. Bend down the assistant. Bend down a little bit. How do you feel now? How do you feel? I really don't know because, Jeg er noen ganger verre og noen ganger bedre. Were you able to do all this stuff? Men kunne du gjøre alt dette her tidligere? In the name of Jesus. Lift up your hands to the Lord. Oh. Take it now. Ta take it. Let her, my brother. Why you bring it over here? Where are you going? Bring it over here. You don't want to take it all the way to the airport. Take it now in the name of Jesus. Ta det nå, Jesus. This is going to end up in the hotel that I'm at. Come on, lift up your hands. His name. So let's praise. Come on. So let's praise. Praise. You can take your seat. Give God the glory, honey. God bless you. God bless you. Come on. So let's praise. We praise you, God. We praise. We praise His name. Oh, come on, begin to pray the Holy Ghost. The power of God's going to hit here today. In the name of Jesus. Take it now. Bring it to me. Come on, go. Come on. Get in that river, my brother. Bring her, man. Thank you, Jesus. Thank you, God. Power of the Holy Ghost goes to you right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive the touch of God now. Now, in the main name of Jesus. Come here quickly. Come here. Come here. Come here. Come here. Ribose, His name. So let's pray. Lift up your hands to the Lord. In the name of Jesus. Be healed now. Thank you, Jesus. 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 Come on, lift up your hands. Oh, lift up your hands. Now listen. Listen. There's a person that has a bad knee. Det en person som har et vondt knä. It's like you need some kind of doctor treatment on your knee. Det som du trenger legebehandling I knäet. And God's gonna help. Who's that person? Vem den personen? Well, whoever it is, come up. Whoever you are, come up. There's many a few of you. Det noen få dere her. Is your knee the problem? Then come up to me. Come problem med knäet ditt. Sit down for a second over there. Sit down for a second so the camera can see. Så jag kan se. Ma'am, you have a problem with your knee. Du har ett problem med ditt knä. Fibromyalgi. Fibromyalgia. Fibromyalgi. And you have pain on your pain all over. Du har smerter over hele kroppen. Now, do you believe the Lord can heal you today? Tror du at Gud kan helbrede deg her I kveld? Ja. Yes. Stretch your hands towards this Strekk hendene deres mot denne kvinnen her.
You guys come to the side. Bare kom til siden her. You stay here. Come closer to me. Kom litt nærmere. In the name of Jesus. I navnet Jesus. I think the rapture came and Joe left. Jeg tror han ble opprykket her. Joe, han bare forlot stedet. Oh my God, we all missed the rapture. Min Gud, vi gikk glipp av opprykkelsen her. Vi her liksom. We are in trouble. Vi her. The Lord came and he's gone. Ja, han borte. Oh God, no. Oh Gud. Oh God. Okay, I know. Okay, jeg vet. Lift up your hands to the Lord. Løft opp dine hender til Herren. In the name. Joe, what are you doing? Joe, hva du driver med? In the name of Jesus. Close your eyes, ma'am. Lukk dine øyne. May God touch you and heal you. Må Gud berøre deg, helbrede deg. In the name of Jesus. Right now. Akkurat nå. Receive the healing of God. Ta imot Guds helbredelse. Come on, somebody say, be healed. Kan noen si, bli helbredet. Joe, get on your keyboard. You're not here. You're here to play. Lift up this lady. Come on, guys. Løft opp denne kvinnen. I'm not done with you. I'm not done with you. Joe, play. Play. In the name of Jesus. I navnet Jesus. Man, the power of God is on you. Guds kraft over deg. Are you feeling the power of God Føler on you? Føler du Guds kraft? Are you feeling the power of God? Føler du Guds kraft? No, you're not feeling feel the power of God? Føler then why Guds did you kraft? Fall to the ground? Så hvorfor falt du da på bakken hvis ikke du føler Guds kraft? I just fell backwards, she says. In case somebody says I pushed her. I tilfelle jeg noen sier jeg dyttet henne. You felt when I pushed you? Følte du at jeg dyttet deg? No. Nine. You sure? Nine. Du sikker? Touch now. Berør nå. Oh yeah. In the name of Jesus. I navnet Jesus. Wow. Oh yeah. Power of God is healing you now. Guds kraft helbreder deg nå. Be healed. Bli helbredet nå. Now, come on, pick up your leg. Ta beina dine nå. Pick up your leg. Prøv å ta beina dine nå. Pick up your leg. Prøv å bruk beina. Det andre også. Kom igjen. Pick it up a little bit. Bruk det litt mer nå. Kom igjen. It's better. It's better. It's better. Move it up. Kom igjen, beveg det. Beveg det. Move it up. Beveg det opp. In the name of Jesus. Now. Nå. That's it. Now. Nå. Take it now. In the name of Jesus. Somebody said, be healed. Kan noen si, bli helbredet. Now. Nå. Now, that's the operation of the Spirit. Det åndens operasjon. Pick her up. Ta henne opp. Pick her up. Ta henne opp. What happened? Hva skjedde? Jeg kjente sånn. I felt a feeling, a special feeling in my knee. You felt a special feeling. Du følte en spesiell følelse. Huh? Go around the other way. I wish I could understand that, but I don't have the gift of interpretation. Yes, I had pain here, but I have also pain in both of my legs. Is the pain there now? Er smerten der nå? Er smerten der nå? Not on this leg, she says. It's a little bit on this leg. So where was the problem? Så hvor var problemet? Knærne. My knees. And all over your body. And all over my body. Stretch your hands to this sister. Ja, strekk hendene mot denne søsteren her. In the name of Jesus. I navnet Jesus. I command that pain to go. Jeg befaler denne smerten å gå. The spirit of infirmity, come out of this body. Denne sykdomsånden, kom ut av denne kroppen nå. Go in the name of Jesus. Gå nå i Jesu navn. Leave her there. Bare la henne være der nå. Here in Norway. Her i Norge. They have the Michael Jackson syndrome. De har en veldig dårlig lyd her. You know what it is, the Michael Jackson syndrome? Du vet det Michael Jackson syndromet. Translate, you don't have to copy everything. Pick up that lady, guys. Ta denne kvinnen her. Oi! Oi! Give me the mic. What happened? Hva det som har skjedd? I'm much better now. Yeah. I'm much better. Move your legs. Bare begynn å bruke bena dine. Bare begynn å bevege dem. Jump a little bit. Hopp litt grann. Mejores. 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 You felt the power of God. Du føler Guds kraft. Ja. Oh, now you felt the power of God. Du følte Guds kraft nå.
Now, sister, I declare by the end of this service, the pain will be totally gone in the name of Jesus. Somebody praise the Lord. Kan noen prise Herren? You can take your seat. Come on. Du kan gå og sette deg. Ta og sett deg. Get in the river. You're not in the river. Bring me that lady. No, bring me that lady here first. Bring meg denne kvinnen her først. What is wrong with you? Hva feiler det deg? That I needed new hips, so I got new hips. But he said there's something wrong here, and come in here now. I had pain in the right knee, and so it's working with both my knees and. Lift up your hands to the Lord. Lift up your hands to the Lord. In the name of Jesus. I declare the healing of God right now. Jeg proklamerer Guds helbredende kraft over deg. In the name of Jesus. Touch now. Berør henne nå. Now be healed. Nå bli helbredet. Now be healed. Bli helbredet. In Jesus' name. Oh, there it is. There it is. Der det. Now receive it. Ta imot. In the name of Jesus. Right now. Stand up straight. Begin to move your legs. Begin to test them right now. Is the pain still there? Er smerten fremdeles der? It's gone. Give me that mic. It's gone. The pain gone. The pain is gone. Hold out. When I need to hear the microphone, my brother. You need to do a job, a good job. American way. På den amerikanske måten. No Norway way. American style. Amerikansk lyd her. Yes, it's gone. Ja, den borte. When did the pain go? Når forsvant smerten? This started to pain. When I saw my face grew, sitting there, but it went now. Den gikk bort nå, sier hun. Completely no. So the Lord just heal you now. Gud helbreder deg akkurat nå. Yes, no. Ja, well, somebody said thank you, Jesus. Kan noen si takk, Jesus? Kan noen si takk, Jesus? It's called the gift of healing. Det kalles helbredelsens nådesgave. Yeah. No. Det ikke noe smerte. Det ikke noe smerte. Somebody said thank you, Jesus. Kan dere si takk, Jesus? Take your seat. God bless you. Du kan gå og sette deg. Gud velsigne deg. What happened to you? Hva skjedde med deg? My knee. Men det er ikke alltid det ilt. Lift up your hands to the Lord. Pain. Are you ready? Løft opp dine hender. Her er du klar. Ta det. Come here. Kom hit. You also have a problem on du your leg. Du også har et problem i beinet ditt. Yes. Yes, I have water in my knees and in my legs. In the name of Jesus. Ja, i navnet Jesus. Right now. Akkurat right nå. Now. Touch now. Berør henne nå. You too, sir. Du også, sir. Come over here, kom please. Hit. I'm going to talk to him in a jeg second. Jeg skal snakke med ham om noen sekunder her. Sir, God bless you. Gud velsigne deg. I'll be right back for jeg you. Jeg kommer snart tilbake for deg. Now, who is this? Your, hvem er dette? Your friend? Er det din venn? Your husband? Din min mann? Now, sir, is this for you to walk? Er dette for at du skal kunne gå? You have to do it. I see a lot of problems on you. Jeg ser mange problemer. I see a problem with the lungs. Jeg ser problemer med lungene. I see a problem with the enlarged heart. Jeg ser et forstørret hjerte. You have a heart problem when your heart is larger than normal. Du har et hjerteproblem hvor hjertet ditt større enn normalt. Visste du det? Did you know the problem about your lungs? Visste du problemet i lungene dine? Oh, you did. Did you know the problems that I'm talking about, sister? Visste du problemene som jeg snakker om, søster? Do you know your husband? Kjenner du din mann? Oh, you don't know that. You're just married, but you don't know him. Dere kjenner ikke hverandre. Now, sir, come over here. Bare kom hit. Hey, I know everything about my wife. Jeg vet alt om min kone. Now, let's pick up these people here first. Bare plukk opp disse menneskene her. Now, sir, I'm going to tell you something. Jeg skal si deg noen ting. Thank you, ladies. Tusen God takk. Bless you. God loves you. Gud elsker dere. Just come over Gud here. Gud velsigne dere. Kom hit. Because the Lord gives me a word concerning you, sir. For Herren gir meg et ord når det gjelder deg. You know, I see a list of about 7 or 8 different things in your body. Jeg ser en liste med 7 eller 8 forskjellige ting i din kropp. I've given you one thing, one thing, jeg one thing, one thing. Jeg ser at legene gir deg en ting, en ting, en ting, en ting. The main issue that I see hovedproblemet som jeg ser is your lungs. Det i lungene dine. There is liquid in your lungs. Det flytende ting i din lunger. Did you know that? Vet du det? Visste du det? Væske i dine lunger. A little. Ja, jeg visste det litt grann. Det var væske i mine lunger. Ja, fortalte legene deg det. That's why you're breathing. Det derfor din pust. You have sometimes difficult breathing. Noen ganger så har du vanskelig med å puste. Halfway. Det bare halvveis.
Because there's liquid on your lungs. På grund av at det væske I dine lunger. That liquid on your lungs. Denne væsken I lungene dine. Is because of a heart condition that you have. Det på grund av hjertetilstanden din, sir. Are you aware of that? Vet du det? Visste du det? You need to go to your doctor, sir. Du trenger å gå til legen din. Because that thing has caused a problem with the inflammation of your legs. Det har forårsaket også betennelse I dine ben. Your legs sometimes they get just very very inflamed. Dine ben blir veldig betent. Ja, begge veldig hovne, sier han. Did you know that? Visste du det? You know why they're swollen? Vet du hvorfor de hovne? Because of the situation with the heart and the lungs. På grunn av situasjonen du har I hjertet og lungene dine. That is the source. Det kilden. And that's what sometimes og derfor noen ganger, you cannot even put your shoes on. At du ikke engang kan putte skoene dine på, stemmer det? And sometimes your feet, like they discolor. Og noen ganger så mister føttene dine farger. They turn dark. De blir svarte eller mørke. Ja, det stemmer, ikke sant? I can see that. Jeg kan se det. And this has to do with your heart. Og dette har med ditt hjerte å gjøre. But I pray right now. Men jeg ber akkurat nå. In the name of Jesus. I navnet Jesus. That God will touch you. At Gud vil berøre deg. That God will give you a miracle. At Gud vil gi deg et mirakel. Oh God, stretch your hand to this man. Strekk deres hender mot denne mannen. Deliver him from death. Sett han fri fra døden. Deliver him from sickness. Sett han fri fra sykdom. I command that devil to loose him right now. Jeg befaler djevelen å løse han. In the name of Jesus. Go now. Gå nå. God bless you. Gud velsigne deg. Are you married to him for a long time? Har du vært gift I lang tid? Six years. 6 år. You're a Christian? Du en kristen? Yeah. You know, I don't know you, right? Jeg kjenner ikke I don't deg. Know you. Jeg kjenner deg ikke. But at night time, men om natta, sometimes you have like nightmares or something. Noen ganger så du mareritt. At night time, sometimes in your dream, på natta I dine drømmer, there's the enemy that comes to attack. Så kommer fienden for å attackere. You know what I'm talking about? Ja, du vet hva jeg snakker om. Is this true? Dette sant? Yes. Ja. Take your seat for now, sir. Kan dere bare sette deg litt rann? Take your seat, or come over there. Eller kom dit. You're a nice big guy, so you're blocking the camera. Du en høy, fin fyr, så du blokkerer litt her. Bare kom hit. You know, it's true what I say. Du vet at det sant det jeg sier. And I don't know you. Og jeg kjenner ikke deg. But I see an enemy like a cloud. Som en sky. Trying to attack you in your som sleep. Som prøver å attackere deg når du sover. I see you moving jeg in your sleep. Jeg ser at du beveger deg mye I søvne. And at times you're awake and you just cannot go back to sleep. Du våken og så bare faller du I søvn igjen. Ja, noen ganger. Now that's a word of knowledge. Det et kunnskapsord. There's no way I can know that. Det ikke noen måte jeg kan vite det. Because she's a young girl. For hun en ung jente. But ma'am, I'm going to tell you something. I see the burning of incense all around you and your family. Jeg ser røkelse you know what incense din is? Du vet røkelse. When you put those little things to burn. Når du putter disse små tingene you know for what I'm brenne. Talking about? Du vet hva jeg snakker om? Huh? Yes. Ja. Ma'am, there are some spirits that we're going to command them to leave your house. Det noen ånder som there are some generation of spirits that come from the mother, the grandmother, side of the family. That they have been affecting you. Som har påvirket deg. It's just been a generation of things that we break it today. Har vært en generasjonsting og vi bryter in the name of Jesus. I navnet Jesus. We command every spirit of hell, every generation of spirits, you come out of this girl today. In the name of Jesus. Loose her today. Løs henne I dag. Goes now. Det går nå. Now. Nå. Pick her up. Ta nå. Come close. Kom nærmere. I'm going to help you today. Jeg skal hjelpe deg I dag. God sent you here to me to help Gud you today. Gud sendte deg hit til meg for å hjelpe deg I dag. Ma'am, things are going to begin to change in your family. Ting kommer til å begynne å forandre seg I din familie. I see you even as a little girl. Jeg ser deg selv som en liten there jente. There was always a desperation on you. Det var alltid en desperasjon it's like you were always on the run from something. Det akkurat som om du løp vekk fra noe. But God says today, Gud peace dag, is coming your way. Fred kommer I din vei. Fri! In the name I of Jesus. I navnet Jesus.
Now let the fire of God deliver this girl right now. Even the abuse that came to you when you were younger today. Even the abuse. Goes. Now. In the name of Jesus. So, go now. Go. Yeah. Yeah, every spirit of your cult. Go. Every witchcraft, every work of witches in your life and in your family, all the burning of incense, the photo on the altar, goes now! Pick her up. Pick her up, gentlemen. Go now, go! No! You don't have children. Du har ikke barn. You have children. Du har barn. You know, there's been a problem on your female organ area. I see like an area, like a dot of blood in one of your female organs. Man, today, the Lord is going to cause peace to come. Så ska Gud förorsaka freden att komma. The generational curse. Denna generationsförbannelsen. Of idolatry is being broken out of your life. Ska bli brutt över ditt liv. Somebody say in Jesus' name. Jesu namn. Said, be free now. Bli fri nå. It's gone. Det borta. It's gone. Somebody said thank you, Jesus. Kan någon säga tack, Jesus. Yo, give me a minute. We're not done. Bara ge mig ett minut. Vi är inte helt färdiga här. What just happened to you? Why did you fall out? Varför fallt du? I just felt the spirit. Yeah, felt. That happened to you before? Har det skjedd med deg før? To fall? Yeah. You felt the power of God in your body? Men du kjente Guds kraft I din kropp? What did you feel come on your body? Hva følte du kom på din kropp? It's like inside here. Det noe på innsiden her. Lift up your hands to the Lord. Løft opp dine hender til Herren. Sir, you're going to feel fire on the inside of you, du kommer til å kjenne ild på innsiden. God is going to help the high blood pressure that I see, sir. Kommer til å hjelpe det høye blodtrykket som jeg ser. Sometimes the high blood pressure causes your feet to be on fire. Det høye blodtrykket like, det forårsaker dine føtter like å være brennende. Like your feet burn like they're on fire. Føttene dine brenner. I command that spirit to come out of you today. Jeg befaler den ånden å komme ut av deg. In the name of nå, Jesus today. Jesu navn I dag. It goes. Det går. Somebody say, be free. Be right now. Now. It goes. The God. Now, spirit of infirmity. Loose this man. Pick him up, gentlemen. Pick him up. I'm going to get to you in a minute. Stretch your hands to this nice man. Today. Let the power, oh yeah, let the power of God. La Guds kraft. Let it flow. Yeah. La det flyte. In the name of Jesus. I navnet Jesus. Now let it flow. Now let it flow. La det flyte. Now. Now. Receive a miracle. Begin to move one leg. Move one leg, sir. Bare move one of your legs. Ben. Move one of your legs. Come on. Move the other one. Move it again. You feel different, don't you? You feel a difference in moving them? A little, that's it. Touch today. Touch now in the name of Jesus. I'm going to get back to him. Come here. I'm going to get a minister to some of you in a second here today. Lord, touch this man today and heal. Here. Now, in the name of Jesus. He's a big guy to fall on anybody. Come on, just lift up your hands for a second. Let's get in the river. Sir, God's going to touch you on your chest. You, on the white hair. God is touching you on your lungs. See him right there on the crown. Yeah, you, God is touching you on your chest. Be healed today in the name of Jesus. God is touching the man's legs way on the back. On the blue shirt. God is going to help you. And God is going to touch your legs or way back there in the name of Jesus. Come on, lift up your hands for a second. Hold this for me. We pray that in a second. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Takk, Jesus. Thank you, Jesus. Takk, Jesus.
Thank you, Jesus. Takk, Jesus. Thank you, Jesus. Takk, Jesus. Thank you, Jesus. Spirit of depression, come on. Let the fire of the Lord touch this woman today. La Herrens ild berøre deg. In the name of Jesus. I navnet Jesus. Now. Nå. Receive the touch of God. Ma'am, stand up to your feet on the green. Stå på dine føtter. You stand up to your feet. Kan du stå på dine føtter? Are you together with that nice guy? Du sammen med denne herlige karen her? Just the instrument. Bare instrumentet. Ma'am, there is an anointing on your life. Det en salvelse over ditt liv. Come here for a second. Kom hit noen sekunder. Let's help this nice lady. Bare hjelp denne herlige dame her. What just happened to you? Hva som akkurat har skjedd deg? You feel good? Føler du deg bra? This happened to you before? Har dette skjedd med deg før? Yeah, you feel good? Du føler deg bra. Receive the fire. Bare ta imot ilden. You see, she is in the river. Hun I elven. Wow. She is in the river. Some of you are looking from the side. Mange av dere ser på siden her. You should just get in the river. Men dere burde komme dere I elven. Is this your wife? Dette din kone? Man, there's an anointing in your life. Det en salvelse I ditt liv. Are you a minister? Are you in the ministry? Du I tjenesten? There's an anointing on you. Det en salvelse. There's an anointing even to prophesy that's upon your life. Til å profetere over ditt liv. In the name of Jesus. Nå, I navnet Jesus. You'll give me a few more minutes. Instead of some of you looking at me like this, get in the river. Get in the river. Sir, is she a minister? Hun en som I tjenesten? She's a prayer minister. Ja, hun I bønnetjeneste. Pick up the wife. Come bare on, guys. Ta henne opp. Thank you, Joe. Thank you, Joe. Thank you. Thank you, Jesus. Yeah. Takk, oh, that is touching you. Yeah, Gud berører deg. Take it. Oh, ta det. Now, take it. Take it. Ta det. In the name of Jesus. I navnet Jesus. In the name of Jesus. I navnet Jesus. Thank you, Jesus. Takk, Jesus. Come on, lift up your hands to the Lord for us. Kom igjen, løft opp hendene til Herren noen sekunder her. See the hand of the Lord moving in this section there. Herrens hånd beveger seg I denne seksjonen her. Bare ta imot I dag I Jesu navn. Receive it today. Ta imot I Jesu navn. In the name of Jesus. I navnet Jesus. Receive the touch of the Holy Ghost in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Let the fire come. There is an anointing for intercession on your life. Receive the fire. You're the lady on the white. There's an anointing upon your life. Receive it in the name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, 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 thank you. Thank you, thank you, thank you. Pick up the big man. Ta opp denne store karen her. You feel the power of God again? Føler du Guds kraft igjen? Jeg kjente varme I mine hender. Is the pain still there? Smerten fremdeles der? Is the pain still in your body, sir? Smerten fremdeles der I ditt legeme? Check it right now. Sjekk det akkurat nå. Kom igjen. Is it better than what it was before? Det bedre enn det var tidligere? Pick her up. Ta henne opp. While you think about it, mens du tenker på det, take the fire. Ta ilden. Bring me that lady quickly over here. Bring denne kvinnen her, kjapt. Bring her over here quickly. Bring henne hit, kjapt. Fire! Ild! Take the fire. Ta ilden. Take the fire. Ta ilden. Take it. Ta den. Woo. Yeah. Yeah. Take it. Ta den. Be careful, you might end up going over there with the horses. Take it now. Fire. Ta den. Ilden. Come here. Kom hit. Lift up your hands to the Lord. Løft opp dine hender I Herren. Lift up your hands to the Lord. Ta opp hendene dine I Herren. Father God, let an impartation take place today. Far Gud, la det komme en overføring her I dag. Let it be an impartation of the fire. La det være en overføring av ilden. The manifestation of the Spirit. Manifestasjonen av ånden. Let it begin flowing through her life. La det begynne å flyte I hennes liv. In the name of Jesus. Yes. In
God is going to activate you in the spirit. Gud kommer til å aktivisere deg I ånden. God is going to activate you in the spirit, Gud kommer til å aktivisere deg I ånden, min søster. There's an activation that comes upon your life. Det en aktivisering som har kommet over ditt liv. Do you have prayer requests? Hvis dere har bønnebegjær, give them to me for gi dem til meg noen sekunder. There's a lady in this prayer request. Kvinne I dette bønnebegjæret her. Out of there's a lot of prayer requests. Det mange bønnebegjær her. But you called him for a child. Men du har ringt inn for et barn. That is going through a medical situation. Som går gjennom en medisinsk situasjon. Whoever you are Hvem on this du list. På denne lista her. God is going to cause in the next 3 days. Gud kommer til å forårsake de neste tre dagene. That child to be healed and to be well. Barnet skal bli helbredet og bli bra igjen. God is answering your prayer. Gud har besvart dine bønner. And I pray right now for every person. Og jeg skal bare be for hver enkelt person. That has written. Som har skrevet inn her. That healing will come to your house. At helbredelsen vil komme til ditt hus. That healing will come to your life. At helbredelsen vil komme til ditt liv. In the name of Jesus. I navnet Jesus. From the top of your head Fra toppen av ditt hode, to the soles of your feet. Til bunnen av dine tær, in Jesus' name. I Jesu navn. Somebody say amen. Kan noen si amen. Every person that is sick in your body, Alle dere som syke I deres and I didn't kroppen, pray for you yet, stand up to your feet. Deg enda. Stå på dine if you need healing, just stand Hvis up to your trenger, feet. Forbønn, så vil jeg bare be for deg. God is working, isn't it? Gud virker. Let's pick these people up. It's feeling thicker inside. Ja, det føles tykkere because, på innsiden. Because God is healing you. Thank For Gud helbreder deg. Du kan sette deg. Because God is healing you. For Gud han helbreder deg. I have lost my hearing on my left ear. Jeg mistet hørselen på mitt venstre øyne. I haven't heard on that ear for. Jeg har ikke hørt på det øret. And you cannot hear still. Du kan ikke høre fremdeles. In the name of Jesus. I navnet Jesus. Now I command this hearing to be open. Jeg bare befaler dette, denne høringen å bli åpnet nå. Leave him there. He needs to be there for a while. La ham være der. Han trenger å være der en stund. Now let me see some of you. La meg se noen av dere. Which one is the person? Hvem denne personen? That has the herniated disc on the back Som that is causing you pain. En brokk I ryggen. Who is the person? Hvem denne personen? If that you just wave at me Hvis quickly. Hvis det deg, så bare vink til meg. Are you the one? Du den? Who is the other person? Hvem denne andre personen? You have the herniated disc. Du har denne brokken. Okay. Who's the person? Hvem denne personen that is praying for children som ber om å få barn, that you have not been able og du har ikke vært I stand til å få barn, to conceive? Du har ikke vært I stand til å få Who barn. Is that person? Hvem denne personen? Well, I'm saying all this because Jeg God's grace is upon you for healing. For Guds nåde over deg for helbredelse. In the name of Jesus, receive the impartation Ta right imot now. Den overføringen akkurat nå. Oh, is she okay? Now let me see you in a second. May healing come. Stretch your hands towards me. Bare sträck deras händer mot mig. May the Lord touch you and deliver you today. Må Herren beröra dig och sätta dig fri. The spirit of depression is going to leave that young girl in the name of Jesus. Hon ska förlata den unga You guys are going to touch you and God's going to help you, there, my sister. Gud ska hjälpa dig där, min syster. God is going to put joy in your life like you've never had it before. Gud kommer att putta glädje I ditt liv som du aldrig har haft förr. This is the season for a changing in your life. Detta en säsong av förändring I ditt liv, dig. Ja, and God is going to answer the prayers of your family. Och Gud ska besvara dina familjers bönor. And God is going to cause you your life to function properly and correctly. Och Gud ska sörja för att ditt liv. God is going to bless you. You will see everything is going to change concerning your mindset. Du kommer att se att allt förändras I din Thank you, Jesus. Tack, Jesus. The spirit of discernment is upon you. Denna gaven av skjelte över dig. Is going to use you in the church, in the house of Gud God. Och kommer att bruka dig Get ready, your best year is coming in the name of Jesus. I namn you are a family here. Thank you, Father, for the ministry that's coming. Tack för tjänsten. In the name of Jesus. Tack, Jesus, I namn We thank you for the family ministry. Vi tackar dig för the family ministry that's coming in the name of Jesus. Som kommer so lift up your hands to the Lord. Do you have a problem with your back? You, sir, I see har du problemer I ryggen din også? Am I going too fast? Går jeg for fort? No. Okay. Yeah. Sir, do you have a problem on your lower back? Har du problemer I din lavere rygg? Your problems on your lower back? Har du problemer I din lavere rygg? Did you have a fall? Falt du? The herniated disc. Lift ja, up your hands to the Lord. The healing of God is upon you Gud, in the name of Jesus. Helbredelsen over deg I navnet Jesus. Receive it today for the glory of God. Ta imot Sir, for Guds God is healing an elbow over there. There's somebody there with an elbow problem. Det noen som har et albuproblem over deg. I think it's the man with a shirt that has the squares. Jeg tror det Do you have du a problem on your elbow? Rute, I don't know.
Right, God is healing that person in the name of Jesus. God is touching the lungs of that man up there, the tall man. That's it, you. God is touching your lungs. The power of God almost hit him right there. Be healed today in the name of Jesus. Be healed today. In the, somebody bring me that man. God's healing that man. The tall guy. Bring me that tall guy. Yeah, bring me. The power of God just hit him right there. Now. Don't let him fall out. Bring him. Quickly. Come on, stretch out your faith. Somebody with an inflammation in your stomach is being healed. Receive that in the name of Jesus. Woo! Thank you, Jesus. Tack, Jesus. Yeah, thank you. Touch now. Berör nu. Receive it. Ta emot. In the name of I Jesus. Jesus. In the name of I Jesus. Jesus. In the name of I Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Tack, Jesus. Sir, you're going to wake up in the morning. The back thing is going to be better, du sir. Kommer till vakna på morgonen, the lower back, even when you bedre. Bend down, there's Sen a situation. There's a problem. I see you working, you know, like... I'm sure there's an office that you work in. But God is going to call some people in your circle of influence. There's favor coming for you, sir. God is going to favor you in the area of work in the name of Jesus. Now, dear sister, receive the touch and the healing of God in Jesus' name. I already prayed for you. Receive it. Today, receive it in the name of Jesus. It's hard to go back there. Sir, what do you need from God? Hva trenger du fra Gud, sir? What kind of healing do you need? Hva slags helbredelse trenger du? On your legs. Come over to the aisle here. Kom hit I midtgangen. Come over to the aisle. Kom hit I midtgangen. Come over here. Kom hit. You have a problem in your leg. Har du problemer I beina dine? Gout. I command that problem to go. Jeg befaler dette problemet å gå. I command that problem to go. Jeg befaler dette problemet å gå. I command the gout to go. Jeg bare befaler å gå. In the name of Jesus. I Jesu navn. Thank you, Jesus. Tack, Jesus. Sir, what do you need God to do for you? Du trenger at Gud gjør for deg, sir? Huh? You need healing? Du trenger helbredelse? Come here. Kom hit. I'm trying to move, but the space is just Jeg prøver å bevege meg, men det veldig begrenset rom her, plass her. Sir, come here. Kom hit. What just happened? Hva som akkurat har skjedd? That never happened to you before. Det har aldri skjedd med deg før. Take it now. Ta det nå. Take it. Ta det. God's power is upon you. Guds kraft er over deg. Ta det. In the name of Jesus. I navnet Jesus. Come here, sir. Kom her, sir. Lift up. Huh? In your feet. Du har problemer I dine føtter. In the name of Jesus. I navnet Jesus. Be here right now. Vær helbredet akkurat nå. Now, receive no, it. In the name of Jesus. Thank you, sir. Takk. Wonderful. Come on, put your hands over your body, the area that's sick in your body. There's a person that has a hard time sleeping. I don't know if you're trying to be medicated for sleep. Who is that? Is that you and that's you? Come over here quickly. Ja, kom hit kjapt. Are you taking medication to sleep? Yeah, I see that. Are you taking medication to sleep? Lift up your hands. Come here. Lift up your hands to the Lord. There's an attack on you, sister. There's a spirit that come. Det et attack som kommer over deg. Det en ånd som kommet. Are you ready? Things are going to change today. Dere klare for at ting skal forandre seg her I dag? Yes, I know. Yeah. Free now. Free. Go. No, det går. In the name of Jesus. I navnet Jesus. Be free today. Vær fri I dag. Come here. Kom hit. You have a problem also? Du Are you taking medication to sleep? Du tar medisiner for å sove? Ja. And I have a nerve in my brain. In the name of Jesus today. Take it. Ta det. Pick up this man. Ta opp denne mannen. Things are about to change. Ting på vei til å forandre seg, sir. Take it. Ta det. Yeah, that thing is gone in the name of Jesus. Den tingen borte akkurat nå I navnet Jesus. Who's that person? Hvem denne personen? Come over here. Kom. And let's pick this guy up. La oss ta denne karen opp. Han for stor til å være her.
Han for høy. He's like an Italian noodle. Han som en italiensk nudel, liksom. In the name of Jesus. I navnet Jesus, I dag. Touch now. Berør akkurat nå. Be free. Vær fri. In the name of Jesus. I navnet Jesus. Be free. Now pick up this lady. You can go too. He can go too. Han kan gå også. You can go. Dere kan gå. We need the space, guys. Vi trenger rom her, folkens. Ma'am, I'm going to tell you something. Jeg vil si deg noe her. Are you here with your husband? Du her med din mann? Jeg har ikke You're divorced? Du skilt? Long time. It's okay. For lenge siden, det greit. He's died, so you kill him or he just died. Han døde, eller du tok livet han. But I'm going to tell you something. Men jeg skal si deg noen ting. You went through a lot of suffering. Du gikk gjennom mye lidelse. You went through a lot of abuse. Du gikk gjennom mye misbruk. And that Og det affected many areas of your health. Har påvirket mange områder av din helse. And the Lord is going to begin to reverse that situation. Og Herren kommer til å reversere And God dette is going to begin to remove some things out of your memory. Og han kommer til å fjerne ting fra ditt sinn. At times it feels like you're going to fall out that way. Noen ganger så føles det ut som du skal dette den veien. Like your body is going to fall. Akkurat som om kroppen din skal falle. But the Lord today breaks the spirit. Men i kveld så bryter han den kraften. Goes in the name I navnet of Jesus. Onden, Today, be free. Vær fri. Touch now, be free. Thank you. She can go. I'm done with her. Hun kan gå, jeg ferdig med henne. Pick up this lady. Come on. Ta opp denne kvinnen her. You are the God that He left me. You are the Lord, my healer. You send your word and you heal. You are the Lord, you are the Lord, my healer. God is breaking something out of her life. You are the God, you are the God that He left me. You are the Lord. You send your word and you heal. You are the Lord. Sir. Sir. God is touching you and your wife. Gud berører deg og din kone. Take it! Ta det! No, there's the power of God falling on them. Guds kraft faller over dere nå. Don't let him go through the window. Ikke la han gå gjennom vindu. Okay, better not pray for them. Oh, man. Bring them. Bring them. Bring them before they fall out on the Bring window. Bring them before they fall out. Have to pay for the glass. Come on. Man, the Lord is healing that lady on the red. Herren helbreder denne kvinnen. You are being healed. Du blir helbredet. I'm going to finish with this. Jeg skal avslutte med dette her. Tomorrow morning, I morgen tidlig, I'm going to lay hands on every person. Så kommer jeg til å legge hender over alle her. On every person. Over alle. Do you come to church here? Kommer dere til menighet her? You're from another church? Dere fra en annen menighet? That's wonderful. Det vidunderlig. You stood up for healing? Du sto opp for helbredelse. Let me borrow your scarf. Kan jeg låne ditt skjerf? You've been asking God to use you. Du har bett Gud om å bruke deg. You've been asking God to anoint you for ministry. Du har bett Gud om å salve deg til tjeneste. You have a heart for people. Du har et hjerte for mennesker. That don't have homes. Som ikke har hjem. And you have a heart for women. Og du har that have been abandoned and have been hurt. For kvinner som har blitt forlatt og såret. And God has heard your prayer. Og Gud har hørt dine bønner. And God's going to use you. Og Gud skal bruke deg. You're going to have a ministry that's going to bring deliverance to people right from your home. Du kommer til å ha tjeneste som forløser og setter fri mennesker. Jeg salver dere nå, In the name. I navnet. Of Jesus. Yes. The power of the Holy Ghost. Den hellige ånds kraft. L-
Lift up your hands together. Come on over there. Join your hands together over there quickly. Bare ta hendene sammen her kjapt. Just lift your hands together. Bare løft opp deres hender sammen. Leave them down. Don't get them up. Lift up your hands together. Løft opp deres hender sammen. I release that anointing. Jeg forløser den salvelsen nå. Over dere. Ta det. Take it now. Nå. Take it now. Ta det nå. Take it. Ta det. Take it. Nå. Take it. Ta det. Power of God just hit that section. Guds kraft bare slo ned der. There's a ministry that God's going to give you. Det er en tjeneste Gud kommer til å gi deg. And the ministry will begin in your own house. Og han kommer til å gi deg ditt eget hus. In your own place of gathering. Ditt eget samlingspunkt. And you're going to help some of the women. Og det kommer til å hjelpe mange kvinner. Even with children that have been abandoned. Selv med barn som har blitt forlatt. And the Lord says, sier, the anointing to bring healing and restoration to families is upon you. And you shall see today an impartation of the fire that it will change even your children today. Even the animals in your property will be different. Come on, lift up your hands and get in the river before I finish. Kom igjen, løft opp hendene. Get in the river before I finish. I want to go in this section. Jeg vil gå til denne seksjonen. Ta ilden. Whoa! Yeah. Take it. Ta det. Whoa! Take it. Ta det. Join your hands together in that section quickly. Join Come on quickly. Join your hands together in that section quickly. Are you ready to receive it? Are you ready? Take it over there. Come on. Take it in the name of Jesus. Take it in the name of Jesus. Whoa, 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 whoa. Take it. Hallelujah. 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 That section, join your hands together quickly. That section, join your hands together. Come on! Oh, you think I'm playing? Oh, dere tror jeg leker. Join your hands together. Bare hold hendene sammen. Are you ready? It's gonna hit you. Are you ready? Dette kommer til å nå dere. In the name of Jesus. I navnet Jesus. Take it now! Take it now! Take it now! Oh, there it is. Oh, the river is here. Oh, elven her. The river is here. Elven her. The river is here. Elven her. Yeah, the river is here. Elven her. Take it. Ta det. Take it. Ta det. Take it. Ta det. Take it in the name of Jesus. I navnet Jesus. Take it. Ta det. Take it. Take it. Ta det. Oh, the river is here. Take it today. Ta det. In the name of Jesus. I navnet Jesus. Take it today. Yep, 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 yep. Take it today. Ta det. Shake. In the name of Jesus. I navnet Jesus. Take it today. I navnet Jesus. In the name of Jesus. I navnet Jesus. Heal. Fire. Heal. Now. Heal. Oh, somebody God. Help me. Thank you, sir. Thank you. That river is here. So get in that river, my dear brother. Elven. I see God wants to do a lot, but I can't move. Jeg tror at Gud vil gjøre meg. Jeg kan ikke bevege meg. Take it. Come on, lift up your hands together now, quickly, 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 quickly. Take it now. Take it now. Take it now. In the name of Jesus. Fire now. Yeah, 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 fire now. Now the fire of the Holy Ghost comes upon you and your family. Fire. Fire. Now. No. Fire of the Holy Ghost upon this lady. Right now. Get in the river. Fire now. No, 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 no. Come on, get in Kom the river! Igjen. Kom deg, elven! Alleluia! Receive it! Ta imot det! Receive it! Ta imot Take det! It. Ta det! Take it! Ta det! Take it! Ta det! Fire! Hyl! The river is here! Elven her! That river is here. Elven her. Are you ready? Er du klar? Take it. Ta det. Take it. Ta det. Oh. Hey.
take it, my brother. Take ta it. Den. Bring your ministry people. Bring come on. Bring them hit. Come on. That's right, Joe. That's ta right, Joe. Come on, gentlemen. Hallelujah. I saw this happen. Yes, bring it. Take it. Take it. Take it. Bring me that nice box. Bring me that nice box. Come on. Come on. In the name of Jesus, take it today. The fire of the Holy Ghost. The fire of the Holy Ghost. Oh, come on, people of God. Sitra manda, serrebo sakaya, ribo sata. There's no more room. Oh my God, I feel something. Jeg føler noen ting her. Take it. In the name of Jesus. Oh, yes. Take it. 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 If you want the fire on your life, get over here quickly. Come hit, chops. Get over here quickly. I don't know what else to do. Thank you. Get him out of the way. Thank you, gentlemen. Sit him down on the chair. Sit him on the chair. Oh, my goodness. Pick up the people on the floor, somebody. You can leave them there. You can just leave them there. Just leave them there. Join your hands and lift them up together. Join your hands together. Lift them up. Lift them up. It's going to hit. Are you ready? I'm going to count to three. You're going to get it. One. Two. Take it! Take it! Take it! Take it now! Take it! Receive it! Receive it! Receive it! Receive it! Receive it! Oh my goodness! Oh my goodness! Fire! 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 Fire now, take it! Take it now! Take it! Take it now, no, no, no. Take it now, take it. Rabba. Take it now, in the name. Take it now. Take it now. I will worship. Take it now. Take it now. Take it now. I will. Somebody say, I receive. Now, dear sister, it's upon you. Take it in the name of Jesus. Take it in the name of Jesus. Take it. Ah. There's nothing else I can do. There's no space. Lift up your hands and say, I receive it. In the name of Jesus. I receive the fire. Of the Holy Spirit. Av den hellige ånd. His power. Hans kraft. His fire. Hans ild. Upon my life. Over mitt liv. Everything I do. Alt det jeg gjør. Will be full of the manifestation. Det vil være full av manifestasjonen. Of the Holy Spirit. Av den hellige ånds kraft. I declare. Jeg proklamerer. I'll walk in the supernatural. At jeg skal vandre i det overnaturlige. I will have the gifts of the Spirit. Jeg skal ha åndens gaver. And I will live in the river. Og jeg vil leve I elven. Starting today. Starte fra I dag. Let the river flow. La denne elven flow.
flyte. Let the river flow. La elven flyte. Let the river flow. La elven flyte. Let the river flow. Hallelujah. Hallelujah. Nothing else we can do. There's no more space. Det ikke noe annet vi kan gjøre. Det ikke noe plass her. Hallelujah. Hallelujah. Have you received today? Har dere tatt imot her I dag? Tomorrow morning I'm going to be ministering. Så kommer jeg til å betjene. I'm going to lay hands on everybody. Jeg skal legge hender på alle her. I don't know where I'm going to put you. Jeg vet ikke hvor jeg skal putte dere. Maybe with the horses out there. Kanskje ved hestene der ute. But I'm going to lay hands on everybody. Men jeg vil legge hender på alle. There's going to be an impartation. Det kommer til å være en overføring. You that need Jesus, du som trenger Jesus her I kveld, to cleanse you from your sin, for å rense deg fra din synd. You that need Jesus, du som trenger Jesus, to restore your life, så for å gjenopprette ditt liv. Just lift up your hand, løft opp din hånd, and say after me, dear si Jesus, meg, kjære Jesus, I repent for my sins, jeg omvender meg fra mine synder, and I open my heart, og jeg åpner mitt hjerte, to receive from you, for å ta imot fra deg. I receive forgiveness, jeg tar imot tilgivelse, I receive restoration, jeg tar imot gjenopprettelse, in the name of Jesus. Somebody say amen. Kan noen si amen? I guess you can go to your chair, I don't know. Kanskje dere kan gå og sette dere igjen, jeg vet ikke. There's no space to do nothing. Det ikke noe plass til å gjøre noen ting. And let the hands that saw you bless. Oh, you will, sir. You will. You will. Come here, sister. The blood. Blood, come here. Du, kom hit. In the name of Jesus. I navn Jesus. Oh, oh, oh. Hold them here. Hold, hold, hold. Thank you, sir. Talk, sir. We're going to receive an offering. I'm glad everybody's happy about giving. Jeg veldig glad for at alle glad for å gi her. Do you sing? Synger du? Do you sing? Synger du? Ja, noen ganger. Are you part of the worship? Du en del av lovsangsteamet her? You're not. God is going to give you an anointing. Gud kommer til å gi deg en salvelse. To worship God. Til å tilbe Gud. When you were walking away, når du gikk inn her, I saw the spirit of the Lord come over your head. Så jeg Herrens hånd. And you are going to begin to worship God. Og du kommer til å begynne å tilbe Gud. With your voice. Med din røst. And others are going to feel God's presence. Og andre kommer til å føle Guds as you begin to worship God. Ettersom du begynner å tilbe Gud. Where do you go to church? Hvor går du I menighet her? Are you going to a Bible school? Går du på bibelskole? Have you been in Bible school? Har du vært på bibelskole? Oh, the 10 Bible school is like a, I don't know, it's like because God is going to begin to use your life. Gud skal bruke ditt liv. God is going to begin to use your Gud life. Skal begynne å bruke ditt and liv. You be ready because there's going to be a boldness that's going to come out of for det kommer en frimodighet som kommer til å and komme so many deg. Other girls are going to be touched by your testimony. Og så mange andre jenter kommer til å bli berørt av ditt because God is giving you a great testimony. For Gud har gitt deg et stort vittnesbyrd. And it's time you start sharing it. Og det på tide at du skal begynne and å dele watch God change many og se at Gud begynner å berøre mange you mennesker. That. Du tar imot det. Father, I pray right Far, now for this young girl. Jeg ber for den unge jenta. That you will cause the anointing to worship. Du skal forårsake den salvelsen til å tilbe over hennes liv like never before. Som aldri før. Today, I dag let an impartation come. La det komme en overføring in Jesus I Jesu navn. Amen. Amen. Bless your sister. Velsigne deg, søster. Where's your wife? Hvor din kone? Come here. Kom hit. I'm going to tell you something from the Lord. Jeg vil si deg noe fra Herren. In a minute, om et minutt, some of you are going to give the Lord a special offer. Så skal noen av dere gi et spesielt offer her. Because we're going to begin the year for vi skal begynne året with a river of the Spirit. Med elven av Guds ånd. And I'm going to challenge many of you that are listening to my voice. Og jeg skal utfordre mange av dere som lytter til you're going to give 2020 of your money. Dere skal gi 2020 kroner. In fact, there's going to be 20 of you det kommer til å være 20 av dere that are gonna that are gonna put a seed of 2020 som skal så et beløp av 2020 of your money 2020 kroner and God is gonna cause that seed og Gud kommer til å forårsake det to bring supernatural provision for the rest of the year skal bringe en overnaturlig forsørging so you prepare for that så bare forbered det hold hands with your wife hold hender med din kone. The Lord says, get ready. Herren sier gjør dere klare because God is preparing you for Gud forbereder dere
for a ministry that's going to be different. For en tjeneste som kommer til å være annerledes. God is going to cause you. Gud kommer til å forårsake. To move in the evangelistic anointing. At dere beveger dere en evangelistisk salve. And to reach people. At dere når mennesker. That are outside of the four walls of the church. Som på utsiden av de fire vegger av menigheten. For the Lord says. For Herren.